Ja, kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Litteraturhuset denne onsdagskvelden. Jeg heter Kari Birkeland, og det er en stor glede for meg å lede kveldens debatt, der vi tar temperaturen på helsepolitikken. Hvilket parti bør du stemme for at sykepleierne skal få gode arbeidsvilkår, slik at befolkningen får god helsehjelp? Og det er nettopp sykepleierne det skal handle om i kveld. En yrkesgruppe mange kanskje har lett for å ta litt for gitt. Først når vi selv eller noen vi er glad i blir syke, ser vi den uvurderlige innsatsen de gjør, og da er vi alle sammen fulle av lovord og takknemlighet. Men takknemlighet hjelper ikke og fører ikke til bedre lønn og bedre arbeidstid. Nå frykter mange at endringer i arbeidsmiljøloven skal gjøre yrket mindre attraktivt. For hvem har vel lyst til å jobbe oftere helg, kveld og netter? Eller være hjemmesykepleier som jobber med stoppeklokke for ikke å bryte normtidene? Vi vet at mange forlater yrket, vi vet at mange er sykemeldt, vi vet at mange er uføretrygdet, og vi vet at 57 år er gjennomsnittsalder for å gå av som sykepleier i Norge. Og samtidig vet vi at vi har et skrikende behov for sykepleiere nå og i framtiden. Gro Lillebø er spesialsykepleier og hovedtillitsvalgt ved St. Olavs hospital i Trondheim. Hun har et brennende engasjement for sykepleieres arbeidshverdag og er en klar og tydelig stemme i den offentlige debatten. Her er hennes rapport fra en sykepleiers hverdag. Vær så god, Gro. Hei, jeg heter Gro, jeg er sykepleier, jeg er kreftsykepleier og intensivsykepleier. Jeg har 15 års erfaring fra turnusarbeid, og det er blant annet det jeg skal snakke om i dag. Turnusarbeid er viktig for oss sykepleiere. Det har stor innvirkning på vårt arbeids- og hverdagsliv, og ikke bare det. Vår arbeidstid har også betydning for pasientbehandling og pasientens sikkerhet. Og jeg skal fortelle litt om hvorfor. Jeg har nesten kjørt i tunnelveggen etter nattevakt, fordi jeg fortsatte å svinge da tunnelen retta seg ut. Jeg oppfattet ikke at den gjorde det. Jeg klarte i siste liten å rette opp bilen. Med andre ord, så var jeg sekund fra å bli en del av den statistikken som viser at 40% av trafikkulykker skjer med mennesker på vei til eller fra arbeid. Jeg vet om kollegaer som har gitt feil medisin, selv om to sykepleiere har gjort dobbeltkontroll. Det har heldigvis gått bra, fordi den ene av dem oppdaget i siste liten at blandingen var feil. Sånne feil kan være fatale, fordi der jeg jobber på intensiven, bruker vi høypotente medikament gitt i sentrale vener. Jeg har også selv som nyutdannet sykepleier glemt å gi livsviktige medisiner til en liten pasient. Det gikk heldigvis også bra. Men jeg glemmer aldri følelsene jeg satt med i kroppen da jeg fikk telefon etter jobb den ettermiddagen. Pasienten måtte overvåkes et ekstra døgn på grunn av det. Jeg sier ikke det her for å henge ut noen, eller meg selv for den saks skyld. Men jeg sier det her for å gi eksempel på at det faktisk er sånn at noen ganger så er vi sykepleiere på jobb så trøtte eller har det så travelt at feil kan skje. Som sykepleiere på sykehus så skal vi blant annet se etter tegn til forverring eller komplikasjoner hos pasienten. Og ofte så er det små og nesten usynlige endringer, som for eksempel hjerterytmen, huden eller pustemønsteret. Vi skal være medmenneske. Vi skal gi av oss selv og snakke og lytte, også til pårørende, fordi en del av vårt ansvar er å bidra til at familien virker når livet deier sitt snus på hodet på grunn av alvorlig sykdom, sorg og krise. Dette er en krevende og viktig del av jobben, og den krever 100% tilstedeværelse.
Jeg har for øvrig til gode å høre en politiker snakke om den samfunnsøkonomiske nytten av dette arbeidet, som blant annet forebygger sykefravær og ettervirkninger av store belastninger, uten at det vises på budsjettet. Vi skal forebygge trykksår. Vi skal snu pasienter ofte nok. Vi skal være oppmerksomme på uheldig leie, ledninger i klem. Vi skal ikke glemme utstyr i senga. Det motsatte kan føre til komplikasjoner og forlenget sykehusopphold. Vi skal gi medisiner, rett dose, til riktig pasient, til riktig tid. Feilmedisineringer kan føre til komplikasjoner og i verste fall dødsfall. Feilmedisinering henger gjerne sammen med dårlig tid og manglende konsentrasjon. Og det er noe å ta med seg i det effektiviseringsjaget som mine kollegaer og jeg kjenner på kroppen hver dag. Vi skal også være i stand til å håndtere akutte situasjoner. For eksempel kan det være hjertestans, eller at pusterøret til respiratoren går tett, for da må vi handle raskt. Pasientene er prisgitt at vi gjør jobben vår skikkelig, og det krever årvåkenhet, motivasjon og konsentrasjon. I min jobb så har jeg over 50% vaktbelastning. Det er ikke uvanlig på et sykehus. Og i praksis så betyr det at mer enn halvparten av arbeidstiden foregår på kveld og natt og helg. Med døgnkontinuerlig beredskap og behandling så er det her en nødvendighet. Men det skal ikke underkommuniseres at turnus er tøft, og at mange slutter eller går ned i stilling av den grunn. Og derfor er det også en reell bekymring når vi fra før jobber 17-18 helger i året. For eksempel at mer helg og mer kveld vil brutalisere vår arbeidshverdag. Når jeg kommer på dagvakt etter at kveldsvakt dagen i forveien, så er jeg ubrukelig. Med det så mener jeg at jeg bare orker å ligge på sofaen, lage døll halvfabrikater til middag, kanskje se hjernedød underholdning på TV, fordi hodet ikke klarer å ta inn noe annet. Å lese en interessant artikkel, avis eller bok, det kan jeg bare glemme. Fordi hodet virker ikke. Og den tilstanden, den oppstod ikke på bussen på vei hjem fra jobb. Antagelig så har jeg vært på jobb i den tilstanden en god del timer. Og da har jeg jobbet ca. 15 av det siste døgnets 24 timer. Og hvor mange andre arbeidstakere gjør det egentlig, uten at det er strenge regler for hvile? Sjåfører har strenge krav til hviletid. De har ansvar for tunge kjøretøy, og noen også med mange passasjerer. Sjåfører skal ha 11 timer mellom to arbeidsøkter. Til nød kan de ha 9, men det skal være hvile. Og da mener jeg hvile. Vi har 9 timers hvile mellom vaktene, fordi arbeidsmiljøloven åpner for at vi avtaler det som et unntak. På de 9 timene så skal jeg komme meg hjem fra jobb, spise kveldsmat, dusje, spise, jeg skal løpe til sengs, og så skal jeg sove dårlig i 4,5 timer, fordi jeg er stresset med å få nok søvn, fordi jeg vet at jeg må være opplagt på jobb dagen etter. Deretter skal jeg stå opp, spise frokost og komme meg på jobb igjen. Og med andre ord, 9 timer pause mellom vakter er ikke 9 timer hvile. Politiet har alltid 11 timer hvile, sånn arbeidsmiljøloven pålegger dem. Personell som flyr kan så vidt jeg vet gi beskjed om at de er for slitne, sånn at de ikke kan fly. Hvis de har vært i lufta for lenge, så settes flyet på bakken, og så får de overskrift i VG, fordi folk ikke kommer seg hjem fra ferie. Men det egentlig handler om, er sikkerheten til passasjerene. Søvnmangel og utilstrekkelig hvile kan føre til promillelignende tilstander, med en verdi på mellom 0,5 og 1. Det medfører lav konsentrasjon, uoppmerksomhet og svekket reaksjonsevne. Da er ikke det lov å kjøre bil, fordi det lett kan skje feil. Er våre pasienter sin sikkerhet mindre verdt enn flypassasjerene sine? Er vår helse mindre verdt enn politifolkene sine? Si?
Arbeidstidsutvalget har foreslått å endre arbeidsmiljøloven, slik at arbeidstiden for oss som går skift og turnus ikke lenger skal fastsettes etter avtale mellom arbeidsgiver og tillitsvalgte. Arbeidsgiver skal ensidig kunne bestemme arbeidstid, gjennomsnittsberegning og hviletid helt ned til 8 timer. Mens vi på vår side, vi prøver å redusere disse skiftningene, fordi både forskning og erfaring viser at det ikke er bra. Når arbeidstid diskuteres, og særlig i denne sammenhengen, så sier alltid Spekter at det er arbeidsgiver som har ansvar for pasientsikkerheten, og arbeidsgiver som har ansvar for arbeidsplanene til de ansatte. Og det har også vært et argument i debatten rundt arbeidstidsutvalget. Og det er helt riktig det. Det har et ansvar. Det har et systemansvar. Men det er ikke Spekter-direktøren som må stå til rette når pasienten kollapser og dør fordi du ga for mye tidobbel dose morfin. Det er ikke Spekter-direktøren som må stå til rette når jeg glemmer å trekke ut noradrenalin fra det sentrale venekateteret før jeg skyller med saltvann, og i stedet skyller 1,5 milliliter høypotent blodtryksmedisin rett i en sentral vene. Etter at jeg har jobbet 15 timer på et døgn, kun oppdelt av en dusj og 4 timer dårlig søvn. For uinnvidde så kan jeg si at det kan være fatalt. Blodtrykket spretter til himmels, og nåde den som har skjøre blodårer da. Nei, da er det helsepersonellovens paragraf 4 som gjelder. Forsvarlighet. Og den som sitter med ansvaret, det er. Og derfor er det her også høyst personlig. Jeg kan heller ikke tenke meg at hverken Spekter-direktøren eller sykehusdirektøren vil stå ved min side og forsvare meg i retten når min autorisasjon og mitt livsgrunnlag skal bringes til doms fordi jeg var sliten etter å ha gått den tøffe turnusen med kveld og natt og kort hviletid og lite søvn. Og dermed gjorde en fatal feil. Og det aller viktigste, det er ingen av deg som må gå bort og banke på døra hvor pårørende sitter og si til det redde ansiktet at vi har dessverre gjort en feil. Derfor må våre rammevilkår være gode. Det innebærer forsvarlige arbeidstidsordninger. I det ligger nødvendig hvile mellom vakter og vaktlengde innenfor det som er tilrådelig ut fra tilgjengelig forskning. Og ikke minst så innebærer det medbestemmelse på egen arbeidstid. For det er kun jeg som vet hvordan min kropp reagerer på å gå turnus. På å gå den bestemte turnusen. Og det er tillitsvalgte nær arbeidsplassen som kjenner både sykepleiere og lokale forhold i den enkelte virksomheten, samarbeider allerede i dag tett med arbeidsgiver og avtaler vilkår for arbeidstid på vegne av sine medlemmer. Tillitsvalgte har kompetanse på lov- og avtaleverk og kjenner de helse- og velferdsmessige konsekvensene av å jobbe turnus. Og vi samarbeider også med verneombudet om dette. Tillitsvalgte og verneombud vurderer om andelen kort hviletid er forsvarlig for den enkelte, og om gjennomsnittsberegninga gjør at de ukene med flest arbeidstimer er godt nok fordelt. Gjennomsnittsberegning, det betyr at selv om vi har 35,5 timers arbeidsuke, er noen uker 48 timer, for eksempel, og noen 30 for at turnusen skal gå opp. Dette arbeidet som gjøres, det er sykepleierne sin sikkerhet. Det er dermed pasienten sin sikkerhet. Det er våre vernesko. Medbestemmelse fremmer også trivsel, arbeidsnærvær og ytelse. Derfor er det også sykefraværsforebyggende og kvalitetssikrende. Og det viser også forskning. Solveig Ose, hun er seniorforsker ved SINTEF i Trondheim. Hun forsker på arbeidstid. Hun sier blant annet det at rundt 25% av sykefraværet kan forebygges ved større fokus på
på å se HMS og arbeidstid i sammenheng. Større fokus på rettigheter som arbeidstakere. Og større fokus på arbeidsmiljø. Så det henger jo sammen med arbeidstid. Og arbeidstidsutvalget vil da gå motsatt vei. Lykke til med rekrutteringen, sier jeg bare. Lykke til med å få sykepleiere til å ta heltidsstillinger og til å klare å stå i yrket lenger enn de 57 år som i dag er gjennomsnittsalderen for å måtte gå av. Og lykke til med å få tak i de mange tusen flere sykepleiere som trengs. Når arbeidsgivere med bunnlinjespøkelse hengende over seg kan gi oss kortere hviletid enn vi har i dag, og enda flere helger, ubekvemme vakter og uheldige vaktsammensetninger. Og hvis sykefraværet øker, mangelen vedvarer og rekrutteringen uteblir, da blir behovet for å leie en vikar enda større enn det er i dag. Vet dere for eksempel at driften ved min avdeling, som i snitt har 120% belegg, hadde knelt uten de utenlandske vikarene, fordi det allerede manglet så mange intensivsykepleiere. Og vikarene er flinke. Det er ikke det. Men de kjenner ikke pasientene og avdelingen så godt som de fast ansatte. Trygghet i arbeidet minsker risiko for feil. Trygghet innebærer også å være trygg på kollegaen. Og vite med sikkerhet at den du jobber ved siden av, vet hva han skal gjøre når alarmen går. For da har ikke jeg tid til å løpe ut i gangen og lete etter en erfaren kollega. Dessuten, å bli en god intensivsykepleier, eller sykepleier for den saks skyld, tar tid. Cirka 5 år har jeg hørt. Så hvis vi antar at en god del slutter eller bytter arbeidssted innen den tida, så betyr det at den faglige standarden blir lavere, og at kompetanseoverføring mellom erfaren og fersk foregår mellom relativt nyutdannet. I de travleste sengepostene på mitt sykehus kan den mest erfarne sykepleieren være den som har jobbet der i 3 år. Fordi folk ikke holder ut i lengden. Det er ikke tull heller. Så jeg sier bare det at gode fagmiljø, gode arbeidstidsordninger og medbestemmelse er viktig både for oss, for pasienten og for samfunnet. Men én ting er bra hos oss som jobber på sykehus. Vi er faktisk så heldige vi, at vi har en arbeidsgiver som forstår at vi må leie inn den samme kompetansen som vi hadde fra før. Ved ferie, sykdom og annet fravær. For sånn er ikke hverdagen overalt. La meg spørre. Hvis en politibetjent blir syk, trenger vi da egentlig å erstatte han med en annen politi? Eller hvis piloten på SK-385 mellom Oslo og Trondheim får oppkastsyke før avgang, kan ikke bare en i kabinpersonalet ta over styringen og flypassasjerene trygt frem? Hvis du er midt i en rettsak, og advokaten for influensa den dagen motparten din skal spørres ut, vi kan jo bare hente inn en prosjektleder fra byggebransjen. For de har jo like lang utdanning. Så det må jo gå bra. Dette, det er noe som skjer nesten hver dag i kommunehelsetjenesten. Sykepleiere blir også syke. Og vikaren som hentes inn er ofte ufaglært eller har en annen utdanning. Hvis det i hele tatt hentes inn vikar da. Norsk Sykepleierforbund har undersøkt sammenhengen mellom planlagt og faktisk bemanning i de ulike fylka. Det viser at det for eksempel i Østfold i 2016 ble satt inn sykepleier på 3 av 10 ledige vakter. I 2017 er 17% og 20% av sykepleiervaktene i henholdsvis Østfold og Nord-Trøndelag besatt av ufaglærte og annet personell. I Hordaland, i Masfjorden kommune for eksempel, er visst ingen ledige sykepleievakter dekket i det hele tatt. I Austrheim kommune går det med 65% av planlagt bemanning. I Os og Samnanger kommune er henholdsvis 56,5% og 79%
av ledige sykepleievakter dekket av ufaglærte. Jondal kommune går med 70% av planlagt bemanning. Og sånn kan vi fortsette. Det er ikke det at de ufaglærte eller de med annen utdanning ikke ønsker å gjøre en god jobb. Mange jobber hardt, og de står på for pasientene de også. De kan lære å utføre stell eller skifte en bandasje. Men de er ikke sykepleiere. Og de har dermed heller ikke vurderingskompetansen til en sykepleier. For sykepleiere har mange oppgaver. En av dem er å bidra til å opprettholde basale behov som personlig hygiene og ernæring når egenomsorgsevnen blir nedsatt på grunn av sykdom. En annen kan være å drive avansert overvåkning ved akutt og alvorlig sykdom. Det kan være smertelindring, eller det kan være hjelp og støtte når sykdom og krise utfordrer mestringsevnen. Sykepleiere har kunnskap som kvalifiserer til å vurdere en rekke faktorer fortløpende. Og håndhilse kan gi opplysninger om pasienten har drukket nok, om muskelkraften er god, og om koordinasjon og blodsirkulasjon er tilfredsstillende. En samtale kan gi informasjon om kommunikasjonsevne, psykisk tilstand eller forståelse av egen situasjon og behov. Visuelle inntrykk av pasienten kan gi opplysning om bevissthetsnivå og om pasienten puster godt nok. Sykepleieren passer på at pasienten tar nødvendige medisiner og gir informasjon som ruster til forståelse for hvorfor det er viktig å ta dem. Sykepleiere lindrer, forebygger og bidrar til god helse. Det kliniske blikket, det er evnen som gjør at vi kan bruke den informasjonen vi har om pasienten til å vurdere hva som kan komme til å skje før det skjer. Det som gjør at vi iverksetter tiltak som kanskje forhindrer en forverring. Det menneskelige kunnskapen kan ikke erstattes. Dette er kjernen i den gode sykepleien. Og det er noe som Florence Nightingale, for jeg kan ikke snakke om sykepleie uten å nevne henne, også understreker viktigheten av å legge til rette for pasientens helbredelse gjennom individuell sykepleie og observasjon. Og mange av disse observasjonene er livsviktige. Mange ufaglærte har ikke kunnskap til å vurdere om gamle fru Hansen holder på å utvikle en infeksjon, og dermed få tak i legehjelp snarest og før det utvikler seg til å bli alvorlig. De har ikke kunnskap til å kunne vurdere om herr Ulriksen sin forvirring skyldes underernæring, dehydrering, infeksjon eller demens. De har kanskje ikke nok kunnskap til å vite at en lege må kontaktes raskt for dama på rom 41, fordi hun puster veldig fort og overfladisk og har litt blå leppe. For kanskje det kan være en lungebetennelse. Eller kompetanse til å gi den 97 år gamle mannen en mest mulig smertefri og verdig død, og samtidig ivareta pårørende. Og når jeg ringer fra sykehuset for å gi rapport om en utskrivningsklar pasient fra ortopedisk avdeling, så vil jeg helst at den som tar telefonen, forstår hva det innebærer å ha gått gjennom en hofteoperasjon, og hvilke komplikasjoner som kan oppstå hvis man ikke passer på. I motsatt fall så kommer pasienten gjerne i retur med infeksjon eller blodpropp noen dager senere. Så hva gjør vi? Det er mange politikere her fra ulike partier. Det er valgkamp, og så kappes de om å si ting som gjør at velgerne skal stemme på dem. Men er det nok? Er vi fornøyde med at Arbeiderpartiet snakker om e-helse som om det var en revolusjon for helsevesenet, og at helseministeren er opptatt av at pasienter kan spise middag klokka 4? Er det det som utgjør de store forskjellene for oss og for våre pasienter? Hva med de store tingene? Hvordan har de tenkt å sørge for at vi har nok ansatte og forsvarlige arbeidstider, slik at vi kan være årvåkne og konsentrerte på jobb, og dermed sikre at pasientene får trygg og god behandling i sykehus og kommune? Hvordan har de tenkt å sikre og sørge for at pasienter i kommunene får det tilbudet de skal ha og trenger, nemlig sykepleiere
som ivaretar deres behov døgnet rundt. Sånn at vi unngår de utallige reinnleggelsene som bare har økt etter samhandlingsreformen. Hvordan har de tenkt å sørge for at sykepleiere har attraktive arbeidsplasser, gode fagmiljø med anstendige arbeidstidsordninger og arbeidsforhold, sånn at de blir i jobben sin til de går av med pensjon, og sånn at de orker å jobbe heltid? Tenk for en arbeidskraftreserve vi har bare her. Hva vil politikerne gjøre med stoppeklokkeomsorgen i enkelte kommuner? Jeg står nå i en av dem. Der fagfolk ikke har tid til å gjøre jobben sin og mulighet til selvstendige faglige vurderinger, og der sykepleiere må smøre maten til de eldre, fordi det går raskere, selv om de egentlig klarer det selv, og helsemessig vil ha profitert på å få gjøre det. Jeg er veldig spent. Så tusen takk for meg. Tusen takk, Gro, for denne rapporten fra Sykepleieres hverdag. Veldig interessant. Da, dere, er det på tide å presentere vårt panel, og vi begynner fra venstre med Rødt, Sofie Marhaug, fra SV, Gina Barstad, fra Arbeiderpartiet, Ruth Grung, fra Miljøpartiet De Grønne, Arild Heimstad, fra Venstre, Anne-Beth Nærheim, fra Senterpartiet, Kjersti Toppe, fra KrF, Olaug Bollestad, fra Høyre, Toril Eisheim, og fra FRP, Laila Reiertsen. Og jeg synes vi skal begynne å snakke om regjeringens ønske om å presse fram endringer i arbeidsmiljøloven. Som vi hørte Gro nevnte her, så er det mange som frykter at flere sykepleiere vil bli utslitt og slutte i jobben. Eller kanskje vi skal begynne med at dere faktisk skal ha et lite innlegg hver. Det tror jeg vi skal begynne med. Et kort innlegg hver. Jeg er så ivrig, vet du, så jeg har så lyst til å bare følge Gro med en gang. La oss gi dere 2 minutter hver, hvor dere rett og slett svarer på hva deres parti skal gjøre for å sikre sykepleierne bedre arbeidsvilkår. Vil du begynne, Sofie? Jeg kan begynne. Først og fremst så vil jeg si at Rødt er helt enig med Sykepleierforbundet. Vi står bak deres krav om å si nei til arbeidstidsutvalgets forslag. Det er viktig selvfølgelig for hverdagen, arbeidshverdagen for sykepleiere, men det er også viktig for pasientene og for rekrutteringen til yrket som sådan. Så det er selvfølgelig en arbeidstaker interesse, men det er også samfunnets interesse at vi har et arbeidsliv med nok sykepleiere, med arbeidstid og en lønn å leve av. Så det er det første jeg vil si. Og det andre jeg vil si er at vi også stiller oss 100% bak den streiken som pågår nå i Kreftforeningen. Mot de nye endringene som arbeidsgiverne der prøver å få gjennom, hvor man mister retten til å være med og bestemme over tariffavtale. Vi må ha en tariffavtale som forplikter begge veier, ikke bare fra arbeidsgivers side. Og det er helt grunnleggende i den norske velferdsstaten. Sånn at den kampen og den lange streiken som Sykepleierforbundet nå står i, er faktisk ganske viktig for hva slags velferdsstat vi egentlig skal ha. I tillegg så er Rødt et feministisk parti. Vi mener at det trengs likelønn. Vi mener at det trengs et likelønnsløft. Vi mener vi kan gjøre i Norge som de har gjort på Island, og opprette en offentlig likelønnspott for å gjøre noe med den skjevfordelingen som er mellom mannsdominerte yrker og kvinnedominerte yrker, til tross for like høy utdannelse.
Og det handler også om, sammen med arbeidslivsforholdet, å sikre framtiden, sikre framtidens arbeidsplasser innenfor helsevesenet, og sikre vår alles felles helse. Så til slutt skal lande, så vil jeg jo si, for de som er opptatt av helse, så er det også utrolig viktig å bevare lokalsykehusene. Det er en sak som Rødt har kjempet knallhardt for i Odda og andre plasser i hele Norge, for å beholde akuttberedskap, for å beholde fødestuer, for å ikke øke forskjells-Norge og klasseforskjell og distriktsforskjell. Vi trenger lokal helse, og vi trenger bemanning, vi trenger arbeidstider som går an å leve med. Så jeg begynner med å si det. Ja. Veldig bra. Vel talt. Veldig bra. Vær så god, Gina Barstad. Takk for det. Bare presentere meg selv litt nærmere deg. Gina Barstad heter jeg. Andre kandidat for Holland SV. Jeg drømte en gang om å jobbe i helsevesenet, men jeg mye mer pinglete enn dere tøffinger når det gjelder blod og sånn. Så jeg endte med å skrive masteroppgave om bemanning i sykehus og sykepleier i stedet. Jeg må bare si det at jeg har et ekstra hjerte for det, og til vanlig så arbeider jeg nå i Kreftforeningen, så det er jo mine flotte kollegaer som streiker nå, og de støtter jeg selvfølgelig fullt ut, så jeg bare har sagt det. Vi hadde en veldig rar debatt i sommer om hva som gjør Norge til et godt land å bo i. Og jeg mener at på tross av mange innspill om brunost og vafler og felles dusj og den type ting, så tenker jeg at det vi skal debattere her i kveld er mye nærmere kjernen av det som er et godt, gjør Norge til et godt land å bo i. Og det er selvfølgelig et godt og trygt helsevesen, men også et godt og trygt arbeidsliv. Så hvis jeg skal si kort, jeg vil jo gjerne komme tilbake til dette senere i debatten, men si liksom tre ting kanskje som jeg tenker er viktig for å sikre sykepleier gode arbeidsvilkår, så er det jo det første å sikre sykepleierforbundelse og fagbevegelsen medbestemmelse, selvfølgelig, som en viktig aktør i dette. Det andre er at jeg tror at vi må nødt til å se på grunnbemanningen rundt omkring med norske sykehus og norske helseinstitusjoner. Jeg tror at det er enormt mye å hente på å øke bemanningen. Jeg tror man er bemannet ned til beinet i mange sammenhenger, som gjør at man er veldig mye mer sårbar for fravær og sykefravær. Og jeg tror at mange norske sykepleiere og norske kvinner har selv tatt kostnaden med at vi har for dårlig bemanning i helsevesenet. Men man er villig til å betale det koster å ha et godt helsevesen, rett og slett. Jeg tror også det vil, jeg ville vært villig til å betale det uavhengig om det svarte seg økonomisk, men jeg tror jo også at det er en god investering for oss. Ja, det er mange flere ting på listen min her, selvfølgelig ja. Arbeidsmiljøloven og midlertidige stillinger. Jeg vil reversere alle de kuttene som høyresiden har gjort i arbeidsmiljøloven, som fører til et mer brutalt arbeidsliv. Sykepleierne taper på det, pasientene taper på det, og jeg mener jo også samfunnet som helhet taper på at vi får et mer brutalt arbeidsliv, et mer brutalt arbeidsliv nå, med de endringene som er gjort. Ok, flott. Rutt Grung. Ja, tusen takk, og tusen... Nei, trenger ikke det. Du kan bare vri litt på den, sånn, sant? Stille inn, ja. Ja, der kom stemmen, ja. Ja, ja. Noe av det viktigste i helsevesenet, det er jo kompetanse og personell.
Så vi synes det var veldig underlig å legge fram en nasjonal helse- og sykehusplan uten å ha en oversikt over kompetansebehovet fremover. Så det kommer vi til å, det har vi etterlyst, det kommer vi til å følge opp. Så fremmet vi også en sak som gikk på hvordan skal vi også sikre oss nok spesialkompetanse, som du også var inne på. Vi mangler det innenfor en rekke fag, så det har vi forpliktet oss, og det helt avgjørende. Neste er kommunene, hjemmesykepleien. De er, altså der kommer veksten fremover, kompetansen, de er jo egentlig helt alene med utrolig stort ansvar, og det å sørge for at de får gode rammebetingelser er helt avgjørende. Så til slutt, Arbeiderpartiet, vi gikk til valg sist på 12 milliarder ekstra innenfor sykehussektoren. Jeg synes at i denne valgkampen har helse fått alt for liten plass. Vi trenger å prioritere helse fremover. I går kom også sykehuspakken, 12 milliarder nye fremover pluss noe annet. Og at kommunenes økonomi styrkes der også for å få prioritere helse. Da det Miljøpartiet De Grønne, Arild Hermstad. Varsågod. Ja, jeg heter altså Arild Hermstad, er første kandidat, nok så ny i politikken, og sitter da ikke i noen kommitté foreløpig. Jeg er da utdannet samfunnsviter, og har vel 4 eller 5 år på samvittigheten som hjemmehjelp i studietiden. Og har da noen ganger nesten blitt hjemmesykepleier, på grunn av mye løping. For oss som er grønne politikere, så er sykepleier det er mennesker og ikke maskiner. Og det er et viktig utgangspunkt for alle som er opptatt av grønn politikk. Vi ønsker mer fokus på livskvalitet. Vi vil ha mer tid til hverandre. Vi jobber for en forkortelse av normalarbeidstiden, noe vi vil gjøre i samarbeid med organisasjonene i arbeidslivet. Det skal jo gi oss mer tid til hverandre og mer tid til omsorg. Og vi er også et parti som er veldig opptatt av forebygging. Når det gjelder trepartssamarbeidet, så er det alt det som kan true det, det er vi imot. Det er ikke aktuelt å svekke arbeidstakerne sine rettigheter på dette. Og det er viktig å bevare den jevnbyrdigheten som vi har hatt. Og det betyr også at sykepleierne må være de som får lov å legge grunnlaget for turnusplanene. Arbeidstidsutvalget sine anbefalinger er vi imot. Vi ser ikke helt hvordan de kan føre til at vi får ned sykefraværet, og at vi får gjennomsnittsalderen for pensjon til å gå oppover. Og det å svekke hviletid synes vi er en helt feil vei å gå. De Grønne, vi har programfestet at vi vil stole på fagfolkene. Og det er jo noe, jeg har vært arbeidsgiver i 15 år, og man merker jo at tillit, det er jo det som fungerer. Det å ikke ha tillit til fagfolkene, det funker veldig dårlig. Og sånn er det også i helsevesenet. Vi er kritiske til trenden med mer og mer new public management, og er veldig skeptisk til å drive og måle alt mulig. Selvfølgelig skal vi ha målinger, men til grunn for det vi gjør i helsevesenet, så må det ligge at vi har tillit til fagfolkene. Ja, takk. Da har det Anne-Beth Nærem, Venstre. Takk skal du ha, og takk for invitasjonen. Det var lyden. Ja. Ja, jeg heter Anne-Beth Nærem, står på 4. plass på Venstres lista. Jeg har snart 30 års erfaring som sykepleier, utdannet anestesi, og jeg har over 20 års erfaring som turnusarbeid. Så jeg tror jeg vet ganske mye om det som du framførte her i dag. Og sykepleierne skal ha like arbeids- og lønnsvilkår som alle andre. Det skal ikke være noe forskjell på det. Og når det er sagt, så det å jobbe turnus, det er en utfordring i den forstand at du skal kunne fungere både hjemme og på jobb, men du skal også kunne jobbe 100%, og det er ikke alle så klare. Jeg vil påstå det at mange av de som uttaler seg om turnusarbeid, som ikke har prøvd å jobbe turnus, de vet ikke hva de snakker om. Jeg må bare si det så klart som det. Jeg har vært i mange debatter om akkurat det. Fordi de kan ikke forstå hvordan det er å gå på jobb når alle andre har fri på alle døgnets tider. Og jeg hadde sommerjobb når jeg var 18 på Hydro på Karmøy, for jeg er fra Karmøy. Der hadde de noe som de kalte for sprengskift, eller hver fjerde helg. Da gikk de først på kveldsvakt, og så gikk de på dagvakt. Og vi som sykepleiere har sprengskift 3 ganger kanskje på en vega. Og ikke bare det, men de hadde også
De hadde også ekstra avlønning for sprengskiftet. Så er det sagt. Ja, vi kan le, men jeg har også en dotter som faktisk har jobbet i oljesektoren, som nå går i sykepleien. Hun har altså holder på å omskolere seg. Og jeg har gjort alt jeg kunne for å snakke opp yrket. Jeg har sagt hvor kjekt det er, hvor krevende det er, men hva alle utfordringene er. Så jeg tenker også, vi må utfordre dere alle sammen på å snakke opp yrket. For ellers får vi ikke rekruttering. Det er bare så enkelt. Og når det gjelder arbeids- og lønnsvilkår, så er det ikke noe forskjell i mitt hode. Det skal være likt for alle. Takk. Mm. Flott. Da er det Kjersti Toppe, Senterpartiet. Takk for det. Vi har hatt en politisk diskusjon i valgkampen om vi har en todeling av helsevesenet vårt. Og jeg tenker at det viktigste for å unngå en sånn utvikling, det er at vi styrker det offentlige helsevesenet. Og den største ressursen i det offentlige helsevesenet, det er de ansatte. Vi kommer ikke forbi der, det er de ansatte. Og derfor så er den historien som du forteller, den er viktig at vi tar inn over oss, og vi har jo hørt den før sånn sett, men det er jo ekstra, det gir jo inntrykk, for det er alvorlig for utvikling av helsevesenet vårt, vårt felles helsevesen. Og det som jeg og Senterpartiet har vært opptatt av når det gjelder sykehus, det er at vi har all for høyt belegg på de aller fleste sykehus. Vi har foreslått mange ganger at vi skal gjøre som andre land i Europa har en beleggsgrense på 85%. Gjennomsnittet i Norge er på nå over 90. Mange har oppi 100% belegg på indremedisinsk kirurgisk avdeling. Vi vet av store internasjonale undersøkelser at det kommer beleggsprosenten over 92,5%, så øker faren for feilbehandling, det øker faren for sykdom hos de ansatte, og det øker faren for dødsfall hos pasientene. Og dette tar ikke norske helsemyndigheter alvorlig, og det synes jeg vi faktisk må gjøre noe med. Og det andre er jo finansiering av sykehus, som heller ikke premierer det at de har en kompetanse blant de ansatte. For eksempel på barselavdeling, når en får finansiert med stykkprisfinansiering som premierer aktivitet, inngrep og ikke sykepleie eller annen helsefaglig kompetanse. Jeg har et eksempel i hodet. Dersom en barselfødekvinne får en rift og blør, så får en 5000 kroner for 500 liter blødning. Men dersom en hadde brukt penger på å sette inn en ekstra jordmor som hadde unngått den blødningen, så får en 0 ekstra kroner. Altså et sånt system kan vi ikke ha når vi skal finansiere sykehusene våre. Så til kommunene. Stoppeklokkeregimet i kommunene er helt feil. Mange partier har tatt ordet for en tillitsreform. Det mener vi også. Vi kan ikke ha det sånn, og det er ikke bærekraftig på sikt. Vi må ha tillit til de som er nærmest pasientene, om det er sykepleiere, leger eller andre, at de gjør de rette valg, og at de får bestemme hvor mye tid de trenger til den enkelte pasient på den prosedyren som er der og da. Og så kan vi snakke om at vi skal ha kompetanse og videre- og etterutdanning og alt sånt, det er greit, men vi kommer ikke under grunnbemanningen. Og økt grunnbemanning, da vil lønne seg, en vil få mindre sykefravær, en vil stå lengre i jobb, og da er vår løsning at kommuneøkonomien er viktig, uansett det er viktig med kommuneøkonomi, fordi at der er begrensningen oftest. Og så må vi få samhandlingsformen til å virke, og der kan jeg ta et annet innlegg. Takk. Det tror jeg du må. Flott. Du så jeg sendte deg et strengt blikk. Da er det Olaug Bollestad, KrF. Takk. Jeg kjente meg igjen i alt det du sa, for jeg er en avdanket intensiv sykepleier. Jeg jobbet til langt på 2000-tallet før jeg ble ordfører. Så dette kjenner jeg fra innsiden, og det var sant alt du sa. Så jeg har lyst til å begynne med Spekter og arbeidsgiverrollen. Det er faktisk ikke de som står nærmest pasienten, men det er fagfolk, og jeg er drittlei av, unnskyld, av å høre ordet mer hender. Men det handler om at de hendene også har en viss kompetanse, ellers er pasientene ille ute. Så det også, tenker jeg, må ligge i bånd, men vi må ha forståelse for hva vi snakker om. Når vi snakker om en høyere bemanning, så snakker vi om folk med kompetanse. Og så sa du det, og jeg hadde skrevet det før du sa det, det er heller ikke Spekter som mister autorisasjonen og må jobbe seg svett i hel for å få den tilbake igjen.
Det første jeg tror vi må gjøre, jeg skal si litt etterpå, men det er faktisk å avskaffe den foretaksmodellen sånn som den er nå. For det er så store krav til gevinst på bunnlinjen, og sykehus har aldri vært inntektsgivende. Det har egentlig vært uttektsgivende der og da, men det er samfunnsbesparende i det lange løp. Det tror jeg er et stort grep vi er nødt for å ta. Så tenker jeg at hvis du går til kommunene, så er vi ganske konkrete, fordi jeg har så det som ordfører. Jeg vet at det går ikke an å springe fortere enn det de gjør, og få mer dårlig samvittighet enn det de gjør. Da er vi villige til å se på en bemanningsnorm som går etter pleietyngde. Og hvis vi får det på plass, så skal de, jeg mener de midlene, det mener KrF, det er ikke alle som liker det, må øremerkes til det som har nådd den bemanningsnormen, ellers når man aldri, hvis vi bare legger det ved rammene til kommunen. Vi vet at de pengene har mange hål å stikkes i. Og så skal jeg gå til det med delaktighet i turnus. Det mener jeg en medbestemmelse i turnus, er en av de grunnleggende rettighetene som jeg mener vi vil tape på utrolig mye som samfunn hvis dere ikke er en del av det. Selv var jeg leder av akuttmottak i Stavanger i mange år. Jeg lagde noe som heter ønsketurnus. De kunne lage turnusen selv. De som ikke klarte nattevakter, de som ville gå nattevakter. Vet dere hva vi hadde? Og NSF var med. Vi hadde aldri problemer med å få nok kompetanse på jobb. Fordi de ansatte fikk tilhørighet til det selv. Og da er det ikke sånn at jeg tenkte at vi alltid må ha det et halvt år om gangen, men det handler om at de fikk også bestemme lengden på den ønsketurnusen. Og det tenker jeg også, vi må tørre å bruke nye ting for å nå målet. Flott. Veldig bra. Da har det Tori Leisheim. Ja, men det, med denne lange rekken ut av kompetanse her, så må jo jeg da innlede at denne perioden på Stortinget så har jeg brukt store deler av tiden å dykke langt inn i transportverden. Ja. Så det er da mitt utgangspunkt. Men jeg kjenner arbeidsdagen til sykepleierne fra en litt annen side. Og det er utifra å være pasient. For i denne perioden her så har jeg også vært igjennom et kreftforløp. Og i møte med helsevesenet så kan en av og til føle seg veldig liten. Og det tror jeg kanskje mest fordi en møter et litt ukjent system i en sårbar fase. Og største forutsetningen for å bli sykepleier, det tror jeg faktisk er at en er glad i å jobbe med mennesker. Og når du har valgt å bli sykepleier og møter ulike mennesker i alle aldre og i ulike krevende livssituasjoner, så er det for det at du ønsker å gjøre en positiv forskjell for pasientene. Og i Høyre så har vi i denne perioden sammen med de andre samarbeidspartiene valgt å sette pasientens helsetjeneste i fokus. Og det er viktig for Høyre, for vi mener at det bør ligge respekt for individuelle valg innenfor det offentlige systemet. Vi mener at helsetilbudet blir best når pasienter har rett til innflytelse over det tilbudet som en faktisk mottar, og når pasient og pårørende kjenner seg hørt og sett, så tror jeg også at hverdagen eller arbeidsdagen til sykepleieren, som tross alt er den viktigste ressursen, den også blir bedre. Ryddige arbeidsforhold, det bør og skal være helt selvsagt, og jeg er veldig enig med det som Venstre sier, det må det være uansett hvor hen en jobber. Vi har i denne perioden styrket kompetanse og kvalitet i helse- og omsorgstjenestene. I tillegg så mener jeg at det er utrolig viktig å se på likelønn. Og ta et blikk i denne salen her. Se på prosentvis andel med kvinner og menn. Jeg tror at det er en viktig årsak til at tingenes tilstand er litt som de er. Det er noe vi må gripe fatt i, men den aller viktigste tiltaket knyttet til likelønn, det er å klare å få det til å gå ifra å være stor grad av deltid til mer heltid. Og det har vi gjort i denne perioden, og det er i hvert fall i positiv retning. I tillegg så er det å styrke kommuneøkonomien. Tusen takk for meg. Flott. Tusen takk. Da er det Laila Reidsen, FRP. Ja,
Tusen takk for invitasjonen. Det alltid kjekt å komme hos sine egne. Jeg sykepleier selv. Og det jeg veldig stolt over, faktisk. Jeg glad for å være med og påvirke der jeg kan. Når det gjelder medbestemmelse, så det for meg et ikke-tema. Det ikke noe vi snakker om engang. Det en selvfølge på enhver arbeidsplass at de ansatte er med og bestemmer over sin egen arbeidstid, skulle bare mangle. For at arbeidsmiljøet skal bli bedre, så trenger vi en god kommuneøkonomi. Det er først og fremst veldig viktig for å få satt ut både i forhold til lønn, og ikke minst dette her med at du er likebehandlet, og at vi har trygge tillitsvalgte. Gode tillitsvalgte på arbeidsplassene er kjempeviktig. At de har god kompetanse, de må bli sendt på de kursene de trenger og behøver. Og det gjør også oss, jeg er leder selv, vi blir veldig bedre ut av det å ha gode tillitsvalgte. For de hjelper jo oss også. Og det er sånn jeg tenker vi må ha det, skal vi få et godt arbeidsmiljø. Jeg er også opptatt ut av dette med kommunereformen, for jeg ser at det styrker kompetansemiljøet, som blir litt større enn mange små der ute, gjør nok sitt til at arbeidsmiljøet blir mye bedre. Ikke minst at tryggheten kommer mer til syne. Du har flere å støtte deg på. Du har også en mye mer utviklende arbeidshverdag, som vil gjøre sitt beste for både de som jobber der og de som trenger hjelp av sykepleiere. Så lurer jeg på, og det har jeg spilt ut i min kommune Os. Nå hørte det at det var ikke dekning på 57%, var det det du sa? Ja, noe sånn, cirka det. Men vi har spilt ut, det sitter i personalutvalget i kommunen, og sagt, vet du hva, jeg vil ha avvik på alle de timene som andre tar som ikke er sykepleiere. For det eneste dokumentasjonen vi kan bruke overfor våres arbeidsgiver igjen, og de som skal styre, er rett og slett avvikende. Her vi har bevis, er dere støtter dere noe sånt at ikke vi klarer å få nok sykepleiere på vakt? Alle sånne grep som det der er kjempeviktige å ta med seg. Så har jeg lyst til slutt å bare nevne statlig finansiering av eldreomsorgen. Vi har fått huden full av hvor gale dette her er. Nå viser det seg første delrapport at vi er veldig fornøyde. Det går rett veien. Og som jeg sa til meg, du Leila, nå i sommer så har vi hatt så mange på kveldsvakt på sykehjemmet vårt. Og det sier de er på grunn av statlig finansiering. Og det er jo sånn. Der ble det meldt pasienter sånn og sånn. Man planla, man får vedtak. Det må du sette i sving med en gang. Og du får midler til å sette inn folk på disse vaktene. På grunn av nettopp pasienten i sentrum, den skal ha så og så mange timer og så og så masse hjelp. Derfor så ble jo det grunnbemanning snakker vi om. Ja, da får vi opp bemanningen, og det er det vi ønsker. Takk. Flott. Tusen takk til dere alle sammen. Vi gir dem en applaus for det. Vi må bare opplyse at på første benk her så sitter hele fylkestyret til NSF Hordaland med fylkesleder Mette Mikkelsen i spissen. Kan hende vi kommer til å henvende oss litt til dere også. Men jeg vil gjerne begynne med Laila Reidsen og Toril Eisheim. Dere representerer jo Solberg-regjeringen. Det er din partifelle, arbeidsminister Robert Eriksson, som har satt ned arbeidstidsutvalget. Nå står dere her og snakker som om dere er skjønt enige med Gro og sykepleierne på medbestemmelse og det hele. Hvordan kan det ha seg? Nei, det har jo sin enkle forklaring det at jeg ikke er enig i det som det kom fram, og det er jeg ærlig på. Ja vel? Og det er vel lov å være. Vi er jo enkeltpersoner. Jeg ser hverdagen. Kan hende Robert Eriksson ikke så den hverdagen, vil jeg påstå. Så er min røyst ikke så høy, men jeg prøver så godt jeg kan. Og det er noe med å ha skoen på. Hvem kjenner etter hvor det trykker. Og så prøver vi å jobbe derifra. Toril Eisheim, hvordan opplever du å på en måte stå her og representere Solberg-regjeringen i denne forsamlingen? Jo, jeg har vel i mitt innlegg så valgte jeg å ikke kommentere akkurat det som du nå spør om. Så det er at jeg må ikke bli tatt til inntekt for å mene det samme som FRP. Og som jeg innleder med, så sitter jo jeg da mest med transport, så det er at jeg må jo bare innrømme at dette har ikke fulgt veldig tett, men jeg har jo selvsagt prøvd å sette meg inn i det som jeg i dag skal snakke om. Og sånn som jeg har forstått det, så er dette på høring på dette tidspunktet.
Og det synes jeg er viktig. Det er helt ok å undersøke og finne ut av om dette er en god løsning og en god tilnærming. Og når en da, sånn som det er nå, så ligger den saken til behandling i regjering, hvis jeg ikke tar helt feil. Og dette er jo noe regjeringen ønsker, det er det ja, ikke tvil om. I utgangspunktet så er det jo derfor en undersøker hvorvidt dette er en god tilnærming til å gjøre det. Men når en setter ned et arbeidsutvalg, så er det jo nettopp fordi at en ser at det kan være ulike tilnærminger til det, og at en ønsker å finne den optimale gode løsningen. Mm. Oleg Bolstad, du bare om ordet. Nå klarte jeg ikke å holde meg. Nei, det ante meg det. Kjære dere har jeg lyst til å si. Da får jeg ikke støtte av oss på akkurat dette. Fordi det er sånn at med en gang vi sier dette, hva skjer ute i arbeidslivet da vi snakker om rekruttering? Det skjer at der vil ikke jeg være. Jeg skal springe mer enn tre hver helg. Jeg skal jobbe lange vakter, jeg skal kanskje være alene på jobb. Det er situasjonen. Så det er mange som har søkt sykepleie nå, men det er jo mange som ikke har kommet inn. Så skal vi snakke om denne tjenesten, så må vi ikke begynne der. Det er punkt 1. Og punkt 2, så sa dere, ja, vi har mye til kurs og kompetanseheving, som også skal stimulere til å være jobb. Men jeg vet at det er mange kommuner som sitter igjen med penger på potten, for de som springer på gulvet er så lojale, at de søker ikke den, for de vet, enten så blir det ikke vikar, eller så har ikke vikarer å hente inn. Og det går ut over ingen andre enn kollegaer eller pasienter. Så dette må dere, kan dere bare dra inn en gang. Ja. Ja, Olaug, du er klar på at KrF ikke vil støtte. Kan Venstre leve med dette? Vi har sagt at vi avventer arbeidet, det har vi sagt. Men det betyr ikke at vi støtter det, sånn uten videre. Jeg er enig med det som Høyre sier, at vi må avvente og se hva resultatet er. Men hvis vi skal være litt personlige, sånn som Reiersen er, så kjenner det at det gjør noe med meg når det blir fremstilt sånn at sykepleieren er både urimelige og vanskelige når de ikke vil jobbe mer helg og mer ubekvemt. Og det gjør ganske mye med meg å gå tilbake til det jeg sa innledningsvis. De som ikke har jobbet turnus, de vet ikke hva de snakker om. Ja. Kjersti, du ba om replikk, tror jeg, eller var det innlegg? Ja, ja det var jo tittel på det her møtet om hva slags partien skulle stemme på ved valget. Og når, altså, hvis denne saken er viktig, så er det jo klart at når du har to partier som sitter i regjeringen som vil dette, og så har du KrF som sier nei, og så har du Venstre som kanskje gjør det, og der har vi mange eksempler på har skjedd også i arbeidslivspolitikken ellers. Så hvis den er opptatt av dette her, så må den stemme på andre partier som vi får et regjeringsskifte. Jeg må bare si det. Og da er det jo flott at KrF er sammen med oss, og det er det i mange saker. Jeg må bare si det. Så... Ja. Kjersti, jeg må spørre deg, du som lege vet jo betydningen av å ha opplagte sykepleiere på jobb. Hvor alvorlig er det for pasientsikkerheten hvis sykepleiere skal kunne tynes enda mer? Altså, det er jo et sånn veldig retorisk spørsmål. Er du bekymret? Det er nesten litt frekt å spørre om det, men nei, altså, det, selvsagt. Altså, pasientsikkerhet i det norske helsevesen, det er jo noe som vi har fått større politisk oppmerksomhet, fordi det skjer for mange banale feil der ute, som, altså, det gode er jo at de kan forebygges. Og da kommer vi tilbake til at det er jo menneskelige feil som skjer. Vi kan ha bedre system og slik og sånn, og lage, ja, forebygge på den måten. Men det er klart at blir du trøtt og blir du sliten i sånne yrker, så er det jo kjempefarlig. Og det gjelder jo om du er sykepleier eller om du er lege. Altså, det er jo det skitt det samme akkurat. Det er plikt til Ruth Krung. Ja, og unnskyld på deg også. Ja, men du får han etterpå. Ja. Nei, men bare si det at legen har jo veldig spesiell turnus. Men det viktigste er, altså, jeg har jobbet med inkluderende arbeidsliv, og da har det Haukeland sykehus. Så
når man vet hva som skjer rundt på sykehusene, når de har løst så mye som de har løst gjennom ønsketurnus, eller jeg husker ikke hvor mange turnuser det var på Haukeland, men jeg brukte mange eksempler, men når virkeligheten er sånn at de har klart å løse det, altså hvorfor provosere da egentlig sykehussektoren som, på det området, for da trenger de i hvert fall ikke noe støtte. Så jeg synes liksom både Spekter sin fremtoning med lederen har vært utrolig aggressiv og fått opp en aggresjon i samhandlingsklima. For det er vi helt avhengige av innenfor alle sektorer, og kanskje spesielt der hvor du ofte blir presset i jobb, så det er innenfor sykehussektoren. Så det er noe med å ta inn kunnskap. Hvorfor bruke tid på akkurat den biten? Det var bare det jeg hadde lyst til å si. Ja, bra. Så var det Anne-Beth Nærem, og så er det Gina Barstad og Sofie Marek. Ja. Ja, det var bare en kort replikk. Ja. Vi sa ikke at vi var for. Vi sa at vi vurderte det. Ja, og det men, er synd å bare si at det er her er det sånn at enten enkelt. Er man for eller imot, eller hvis man vurderer noe, så blir man tatt til inntekt for... Ja, men det... her må du ha klart svar. Men det er jo ikke tvil om at Venstre har jo vært vag i sine svar når det gjelder akkurat dette spørsmålet. Det skal vi komme tilbake til etterpå. Nå mistet jeg jo rekkefølgen her litt, da, men nå vet jeg at det er Sofie Legina først, og Sofie, og så er det Arle. Ja. Ja, altså Venstre er kanskje vag i dette, men de har ikke vært vag i andre spørsmål som har gjeldt arbeidsmiljøloven i denne perioden som har vært. Og det må jeg si at det flertallet som er nå har svekket arbeidsmiljøloven på en rekke punkt, og denne altså arbeidstidsutvalget føyer seg jo bare inn i rekken av en rekke angrep på det arbeidslivssystemet som vi har i Norge, som har tjent oss veldig godt. Sånn at jeg, liksom, at Venstre er litt sånn vag og uklar på det, jeg tror det betviler ikke dine intensjoner, men jeg kjenner andre i Venstre som er tydeligere på det i andre debatter vi er i, for å si det sånn. Og så ja, nei, jeg kan, ja. Kan okay. Ja. Da er det Aril, tror jeg, og så Sofie. Ja. Jeg nevnte det jo, jeg er litt ny i politikken, men jeg har vært med på veldig mange debatter i denne valgkampen, og jeg blir litt sånn forvirret ofte, for folk står og fronter en politikk som de mener selv at de står for, men så er de med i et parti som står for noe helt annet, og det er jo litt det samme Kjersti Toppe sa, men hvis man skal gå for å stemme på et parti, så må man vite at det, hvis dere stemmer ikke på enkeltpersoner, for det at de enkeltpersonene, de må være med i et parti. Og veldig ofte så er det da partiet sitt program som bestemmer hva de faktisk kommer til å gjøre. Så det er vel egentlig bare min lille erfaringsdeling fra denne valgkampen. At det stemmer ikke alltid det som står i programmet. Det de takk. Da er det Sofie, og så Olaug, og så går vi videre. Ja, jeg refererer til politikk i programmet vårt, så ja. Har jeg det klart. Men det jeg også ville si noe om, det er jo at i tillegg til de konfliktene som står nå, som er utrolig viktige, så er det også et effektiviseringsspøkelse ute og går på alle nivåer, statlig, fylkeskommunalt og kommunalt. Og da mener jeg at det er en viss forskjell på ideologisk mellom høyresiden og venstresiden, for det handler om markedstenkning i offentlig sektor, hvor man innfører stoppeklokke, og det ser jeg i Bergen kommune. Man innførte normtider i Bergen kommune, som selvfølgelig går ut over arbeidshverdagen til sykepleiere og andre som jobber i helsevesenet, men også pasientene. Selvfølgelig gjør det, og Arbeiderpartiet har også vært inne på den tanken, sånn at vi trenger en sterk venstreside da, som jobber mot markedstenkning og effektivisering, både mot private aktører, men også innenfor det offentlige, for det er helt riktig. Sånn som representanten fra KrF sa, at med helseforetaksmodell fra 2001, så har vi fått en mye større grad av markedstenkning innenfor helsevesenet, og det er ikke bra. Vi skal ikke drive helse som butikk. Da, ja. Da er det Olaug, og så er det Venstre, og så er det FRP. Ja. Det er helt riktig at foretaksmodellen er en uting. Og i tillegg så har vi et inntektssystem på sykehuset som går på ISF og DRG, som på en måte skal ligge igjen på bunnlinjen, og det er ikke noe nytt. Det har også vært i den rød-grønne tida, jeg har bare lyst til å si det. Og så har jeg lyst til å si en ting til, og det er at jeg var ordfører når den rød-grønne regjeringen også var.
Sånn at det å få økt bemanning, det er lett å love i valgkampen. Og så er realiteten en annen. Det er lett å si vi skal øke kommuneøkonomien, men hvis det kommer flere og flere oppgaver til kommunene uten at vi fyller med penger og øremerker penger, så når vi ikke de målene. Sånn at synes jeg det er mye gode intensjoner. Hvis jeg skal mene noe grunnleggende her, så mener jeg at egentlig hvis vi skal løse utfordringene i helsevesenet på lang sikt, så må vi klare å prøve å få noen tverrpolitisk enighet som varer lenge, så slipper vi den diskusjonen hver enda fjerde år, for det tjener ikke helsevesenet på. Nå tar vi replikker, og så går vi videre på innlegg. Var det replikk fra deg, Rutt, på den forrige? Ja. På foretak. Ja. Det er helt riktig. Arbeiderpartiet har vært tilhenger av foretaksmodell, for vi har ikke fått noen argumenter for noe annet. Nå har vi satt ned et utvalg som gikk igjennom. Vi får tilbakemelding at det er flere pasienter som blir behandlet. Og så har vi satt spørsmålstegn hvor stor andel skal være aktivitetsstyrt. Der er det en diskusjon hvor Høyre har gått litt lenger enn oss. Og så er det viktig med foretaksmodell er at vi klarte å få mer aktivitet i vest. For før foretaksmodellen så ble veldig mye sentralisert mot øst. Så vi må se det store bildet også. Kommer det gode argumenter mot foretaksmodellen, så er vi villige til, altså vi har ikke noe religiøst forhold til det, KrF. Men kunnskapsbasert, for å si det sånn. Var det replikk fra deg, Toril? Ja, du er først. Får svare først da. Ja. Det er helt rett at foretaksmodellen har gitt noen flere pasienter. Men, punkt 1, ja, poeng, ja. Punkt 1, det koster. Punkt 2, så utfører de ulike helseforetak, regionale helseforetak, ulik praksis i å kave for ting på bondlinjer. Helse Vest betaler ikke en krona til nye investeringer i sykehus. Helse Sør-Øst gjør noe annet. Så hvis dette skal være i praksis, så må vi faktisk ha like forhold i alle foretak. Og så lenge det ikke er det for styret i foretaket fått all makt i himmel og på jord, så får vi ikke dette til. Nå var det replikk, tror jeg, fra Toril først, og så var det Laila. Ja, ja. Ja. Ja, beklager. Du er tilbake på det med partipolitikk. Ja, jeg måtte oppklare litt, fordi vi har jo svart det på partiet vårt på den undersøkelsen, sant? Så var det denne spørreundersøkelsen, ja. Hva vi vil gjøre. Ja, og der kommer det helt sentralt ifra, så det er ikke bare meg, men jeg er selvfølgelig enig i det, men jeg vil bare si at det kommer fra partiet vårt at vi ønsker at medbestemmelse skal gjelde. Ja, den undersøkelsen hun refererer til er NSF har en kampanje gående på sosiale medier nå fram mot valget, der de har spurt de politiske partiene helt klart, hva mener dere, skal vi beholde avtaleretten slik den er i dag? Og der har jo, som du sier, også FRP svart ja, det skal vi, men jeg vil jo tro at ikke så veldig mange av de som sitter i salen her er så veldig beroliget av et sånt svar, kanskje, 2 uker før valget. Jeg vet ikke hvor mange er beroliget av et sånt svar 2 uker før valget. Partiene svarer at vi skal beholde avtaleretten på en undersøkelse NSF har gjort. Hvem blir beroliget? Nei, ingen. Nei. Vi fortsetter med replikker og innlegg, og så går vi videre. Da er det Venstre først, tror jeg. Ja, i vårt program så står det at vi skal ha trygge arbeids- og vilkår, så det er ikke noe som jeg personlig bare mener, bare så det er sagt. Og når det gjelder foretaksmodellen, som er foreslått at den kan være vurdert i samband med regionsreformen, at det kan overføres til det regionale folkevalgte nivå. Det er vårt forslag der. Kjersti. Ja, det var bare så synd at dere ikke foreslo det når dere vedtok regionsreformen. Men i vår. Men helseforetaksmodellen, den er jo viktig, for den påvirker arbeidshverdagen. For den genererer et sånn rapporteringsregime. Den legger til grunn det at den har mange lederlag over seg. En vet ikke hvem som er sin nærmeste sjef. Og det at en har hatt flere pasientbehandlinger, ja, det er jo ikke rart. Siden 2002 så har jo også sykehusbudsjettet i alle fall blitt 2 eller 3-doblet, klart den klarer å behandle flere. Det som er Senterpartiet sitt største motargument er jo faktisk ingenting av dette, men det er at
Sykehus, det er en offentlig velferdsoppgave, og da mener vi at da skal det være folkevalgt styring. Det alt for mye byråkratstyre i den modellen som er. Da var det replikk fra deg, Ina. Ja, man følger opp det, Kjersti sier. Ja. Jeg er jo enig med henne. Jeg tenker at foretaksmodellen, sant, det er jo både en abdisering fra politikerne, men det er også sykehusfaget. Altså, hva er det som styrer foretaksmodellen da? Jo, det er jo økonomifaget. Denne regjeringen har slått fast i sin egen regjeringsplattform at det ikke er noen forskjell på å drive velferd og drive butikk. Og da tenker jeg at man misforstår totalt hva denne sektoren handler om. Et sånt selvopplevd eksempel fra sykehuset. Jeg jobbet som renholder en stund oppe på KK her i Bergen. Og da, for å spare penger, så hadde da storken sluttet å kjøpe av min renholds, sluttet å kjøpe at jeg skulle re opp sengene. Så da gikk jordmødre og redde opp sengene på storken, fordi at sykehuset skulle spare penger på det. Og hva slags logikk i verden er det at noen med femårig jordmorutdannelse går og redder opp senga heller enn at jeg som ufaglært gjorde det? Det er økonomi- og bedriftslogikken. Men det har ingenting med velferd å gjøre, eller en god måte å organisere sykehuset på. Mette, du får mange telefoner fra bekymrede sykepleiere nå. Det er mange som henvender seg til NSF. Og hva er det de er mest redd for? De er veldig bekymret hvis disse endringene som ligger som forslag blir vedtatt. Det handler om at turnusen blir mye mindre forutsigbar. Det er snakk om 14 dagers varsel. Hvem klarer å planlegge livet sitt bare 14 dager frem? Du klarer det kanskje hvis du er alene, men du klarer ikke det hvis du har familie. Så det tror jeg faktisk er den største bekymringen. Så er de også bekymret for at lederen ensidig kan sette opp vaktbelastningen uten en dialog med de tillitsvalgte, eller med den som faktisk skal gå i den turnusen. For det at vi har turnuser i helsevesenet, det har fungert utmerket med den praksisen vi har, der de har medvirkning på turnusen sin. Og når jeg hører de svarene så dere kommer med her, sånn, så jeg er jo egentlig litt forundret over at denne her rapporten ligger i bordet. Ingen er for. Ja, og at de nå skal fortsette dette arbeidet. Og nå er nå i hvert fall arbeidstakerorganisasjonene invitert til bordet. Det var de ikke i forrige runde. Tenk det, at de som faktisk skal jobbe i disse turnusene, de skulle ikke få mene noen ting. Og det var jo også et splittet utvalg. Flott, takk. Da vet vi hva... Rutt Grung, Arbeiderpartiet, alle skal med. Så hører vi nå om gjennomsnittsalder for å gå med pensjon er 57 år. Og det er mange som er både sykemeldt og uføretrygdet. Dere på venstre siden her, hva sier det om norsk arbeidsliv, og hva sier det om denne yrkesgruppen spesielt? Sykepleierne? Jo, for jeg husker når vi behandlet nettopp det forslaget som vi la frem i forhold til kompetanse, så hadde Sykepleierforbundet gjort en undersøkelse som Telemarksforskningen hadde gjort, at jeg tror det var 30% av sykepleierne som opplevde at de hadde en arbeidsgiver som ønsket at de tok videre kompetanse. Og at det var omtrent samme antall som også var med på å dekke deler økonomisk av det å ta videre kompetanse. Så den tilbakemeldingen som jeg har fått i løpet av disse 4 årene går på at helsepersonell, altså innenfor helse, er kanskje det området som endrer seg mest på innhold, behandling, brukerstyrt, at du skal involvere hele familier og så videre, sant? Altså ny teknologi, ny behandling, helt alene ute i kommunene. Og så blir ikke kompetanse løftet på samme måte. Så de har etterlyst, hvorfor kan ikke dere politikere ha det samme som lærerne får? Altså sånn kompetanseløft, og så løfter det opp. Så vet jeg at regjeringen har lagt inn mye penger på kompetanse, men det er liksom ikke sånn at politikerne står, yes, vi vil ha de beste sykepleierne, vi har de beste folkene, sånn som de opplever at vi snakker om lærerne. Så jeg tror at det er mye knyttet til ledelse, veldig mye knyttet til ledelse, og det er
når vi har vært rundt, jeg har vært veldig mye rundt i løpet av disse 4 årene, det som skiller om det er hjemmesykepleie, om det er sykehjem eller avdelinger på sykehus, så er det ledelse. Utrolig viktig, det er der alle skal med. Altså, det å se kompetansen, løse oppgavene, som er gjort med turnusene på Haukeland, som kjenner særdeles godt, eller Haraldsplass med overlege i mottak og få de til å jobbe i team. Så det er ledelse som går igjen, så derfor har vi løftet opp det med ledelse og kultur, kompetanse, ikke minst kompetanse, og i kommunene. Da er det jo ikke praksisplasser heller, sant? Altså, da har vi i hvert fall løftet frem kravet om å få betalt og ordnet opp med praksiser i kommunene, sånn at sykepleien også lærer den biten der. Men du kan ikke vete av kompetanse, nei, vete av kultur og endring. Så, men der har vi som politikere en viktig rolle, mener jeg, til å løfte det opp og utfordre når vi er ute på disse arbeidsplassene. Nå er det mange som har tegnet seg her på dette, vil jeg tro, altså denne arbeidskraftreserven vi faktisk har med sykepleiere som ikke er på jobb. Gina først. Ja. Jeg mener jo, som jeg sa innledningsvis, at norske sykepleiere og andre i helsevesenet selv har tatt kostnaden ved at grunnbemanningen er for lav, og at arbeidsbelastningen er for stor, enten med at man trapper ned i deltidsstilling selv, at man blir delvis ufør, eller på andre måter. Også har vi snakket mye om sykehus, og det skal vi jo gjøre, men også snakke litt om sykehjem. Ja, vi kommer til det. Vi tar dette først, og så kan vi følge opp. Ja, men jeg mener at den privatiseringen særlig som har skjedd, altså konkurransepolitikken som har vært i mange norske kommuner på sykehjem, fører til press på arbeidstakerne. Altså det er jo ikke penger. Hvis du skal tenke, hvis vi politikere nå bevilger en pott penger, dette skal vi bruke til sykehjem i litteraturhuset kommune, så er det jo ikke sant, ja, men så er det jo noen, mesteparten av de pengene, de må gå til ansatte og pensjons- og arbeidsvilkår til de, og så er det en liten andel av de pengene som også går til brukere, og hvis jeg skal ta ut profitt av den potten, så må jeg jo enten ta det fra brukerne eller fra ansatte, og vi vet at det går på bekostning av arbeidsvilkår, vi vet at det går på bekostning av pensjon, og derfor så mener jeg at privatisering politikken som har vært i mange norske kommuner står i veien for rekruttering og gode arbeidsvilkår for sykepleiere. Ja, da er det Sofie, og så var det Olag, og så var det Annabeth, og så var det Aril, og så var det... Jeg er jo enig i det som SV sier her. Jeg mener at det har skjedd en brutalisering av norsk arbeidsliv, blant annet ved innføring av vikarbyråer. Altså i Bergen har vi hatt Oransje Helse, vi har hatt noen stygge saker med hvordan de behandler sine ansatte innleide vikarer, og det truer det norske arbeidslivet vi har, hvor vi tross alt har noen regler da, når vi lar folk ta ut profitt på bekostning av offentlige midler. Og så vil jeg også bare si litt mer om det effektivisering, for det er jo også et problem at kommunene og sikkert også staten ansetter folk i deltidsstillinger også ufrivillig. Og det er det der effektiviseringsspøkelse som kommer tilbake til. I Bergen kommune så skal man spare flere titalls millioner med velferdsteknologi. Og selvfølgelig, jeg tror det finnes velferdsteknologi, det er ikke det. Men hva består det egentlig? Det består i at folk skal få levert mat en gang i uken, som de skal varme opp i mikrobølgeovn, eldre mennesker, syke mennesker, alene. Vi skal ikke ha sykehjemsplasser fordi folk skal bo hjemme lengst mulig. Mye av det er effektivisering som går på bekostning av livskvalitet. Og det er noe som vi opplever både innenfor det offentlige, og det er noe som vi også på venstresiden, for det var en liten utfordring til venstresiden også, må ta på alvor på alle nivåer. Ja, da er det Aril. Først bare si at jeg er veldig enig at det handler mye om ledelse og skape en god kultur, og Olaug har jo et godt poeng. Altså, fjerne foretaksmodell høres veldig bra ut. Vi hadde en stor diskusjon på vårt landsmøte om det. Problemet var, hva er det vi skal få inn i stedet for? Hvordan skal det nye se ut? Og det mener i hvert fall vi at det er veldig viktig å ha gode svar på det før man programmatisk slår fast at nå skal vi
kaste alt rundt på nytt igjen og prøve å begynne på nytt igjen med alle ledelsesstrukturene. For at vi, det skaper også veldig mye usikkerhet for folk. Mm. Og så tror jeg det med å, balansen mellom det som er rammebevilgninger og det som er stikkprisfinansiering, den bør endres til fordel for mer rammebevilgninger. Og det henger jo også sammen med, altså vi har jo også overbehandling i helsevesenet. Man overdiagnostiserer, man behandler ting, og det viser jo målinger at enkelte steder så er skulderoperasjoner, det er noe som en stor andel av befolkningen får, mens i en annen landsdel så får nesten ingen det. Og da er det jo et eller annet galt. Og jeg lurer på om, altså dette begrepet fritt behandlingsvalg, og nå er jo jeg ikke noen helsepolitiker, men jeg har også jobbet litt med samferdsel, og der har vi noe som heter offentlig-privat samarbeid. Og det betyr jo egentlig privatisering. Så det jeg lurer litt på om fritt behandlingsvalg egentlig betyr mer privatisering. Og da får du en... Nei, altså jeg spør jo bare, men spørsmålet er rett og slett om altså kombinasjonen av fritt behandlingsvalg, private aktører og stykkprisfinansiering, det gjør jo, kan jo være den cocktail som gjør at vi får, vi bruker fryktelig mye ressurser på å overbehandle folk. Så det er også viktig å se på, synes vi, i De Grønne. Flott, da er det flere her, Ole, Laila og Toril og Kjersti og Anne-Beth. Ja, vi begynner, tror vi begynner med Laila. Ja, det som ble spurt om i forhold til arbeidskraftreserver i forhold til de som var litt eldre. Og da tenker jeg sånn at det er kjempeviktig med ledelse, det er jeg helt enig med flere her. Det har veldig mye å si, men jeg tenker også å tenke litt livsfasepolitikk i forhold til at når du får en arbeidstaker på jobb som gjerne er 20 år, den blir også litt eldre etter hvert, og vice versa. Og da tenker jeg å ha et liten overblikk og legge ned en handlingsplan i forhold til hva en gjør overfor disse arbeidstakerne etter hvert som man blir eldre. Jeg selv er bestemor. Altså jeg har jo en helt annen tanker og muligheter og det som jeg har lyst til å drive på med når jeg var 20 år og har vært småbarnsmor. Og det er viktig at arbeidsgiver også er klar over å legge planer utifra det. Snakke med den ansatte, de lar meg tillitsvakt at her på denne arbeidsplassen så har vi sånn og sånn insentiver for deg hvis du holder ut her og der. Og da er det jo viktig dette med turnus, slipper kveldsvakte, helg kanskje og sånne ting. For vi ønsker jo kompetansen, det er jo det som er alfa og omega dette. Olaug? Jeg har lyst til å begynne med den pensjonsalderen på 20-50 år og mange uførtrygda. Det var det du egentlig spurte om i begynnelsen av denne sesjonen. Ja, at vi har en så stor arbeidskraftreserve, ja, rett og slett. Og, ja, det har vi. Og så har jeg lyst til å si, alle her har synda. Fordi, det kan jeg i KrF si, fordi at de som er 57 år nå, de har jo ikke jobbet bare de fire siste årene, de har jobbet i ganske mange år. Og blitt uføretrygda i en alder av 57 år. Hvorfor har vi ikke luftet opp blikket og sett hva er grunnen til det? Da synes jeg det er feil å begynne å snakke om arbeidstidsordninger, mer helg, mer kveld, på de som har jobbet sånn over lang tid, for det er jo nettopp det de ikke klarer. Da tenker jeg vi må se på andre incitamenter for å beholde disse jobb. Det har de gjort, og jeg mener det er andre blålys, ting som vi kunne sitte på når det gjelder pensjonsalder. Fordi vi får mange nyutdannede sykepleiere ut som står alene med tunge, vanskelige vedtak. Tenk å bruke den livserfaringen som disse på 57 år har etter over 30 år i arbeidslivet med vanskelige situasjoner. Da hadde du kanskje også klart å beholde de som er noen av 20 å komme ut. Men for det vi ikke legger til rette for ulike arbeidstidsordninger eller ulike turnusordninger for de som da er eldre, så klarer vi aldri dette. Og jeg tror at det her må vi begynne alle mann. Da er det Anne-Beth og Kjersti og Toril, og så setter vi strek for den, så går vi videre. Takk for det. Jeg tenker på at det var nevnt private aktører her. Det har vi faktisk hatt i over 100 år. Vi har hatt Sanitetsforeningen, vi har hatt Hjertelungeforeningen. Det er, ja, ideelle, men det er private aktører. Og vi hadde ikke klart å gjennomføre helsetilbudet uten innslag av dem. Så enkelt er det. Og så kan vi like det hvor mye vi vil. På 80-tallet, når jeg var nyutdannet på 80-tallet, da gikk vi annen hver helg.
Og det var også til med delte vakter. I dag går vi hver tredje, og vi vil jo ikke tilbake til 80-tallet. Så litt utvikling har det skjedd, bare for å sette ting litt i perspektiv. Og nå diskuteres det Nordsjøturnus og andre løsninger som vi bør se på for at folk skal kunne gå i hel stilling. For vi vil ha flere enn i hel stilling. Vi vil ha en turnus som er tilrettelagt for å jobbe heltid, og det skal være et valg å jobbe deltid eller mindre. Stykkpris, ja. Jeg har også vært leder. Jeg har vært leder både på kirurgisk avdeling og på medisinsk, på sykehuset på Stord. Og jeg vil si anslået mellom 18 og 20 årsverk gikk til stykkpris, altså til å administrere den for å sette den rette koden, eller rette diagnosen for å få den rette betalingen som sykehuset skulle ha. Og jeg tenker at der er det faktisk en del innsparing å gjøre på de årsverkene der. Og så er det sånn, at jeg har vært medlem i NSF i 29 år, jeg har vært sykepleier i 29 år, jeg har vært medlem i Venstre i 29 år. Og jeg tenker at da enten så er jeg helt spinngalen, eller er det sånn at det går faktisk an å være medlem av et parti som ikke nødvendigvis er helt rødt. Takk. Du ba med replikk, var det til henne? Ja. Mener ikke Venstre at det er forskjell på kommersielle og ideelle aktører? Mener ikke de at det er forskjell på Oransje Helse og Kirkens Bymisjon? Og er ikke dere enige at det har skjedd en kommersialisering av velferden vår? Jo, det jeg sa at de var ideelle organisasjoner, men det har alltid eksistert. Mener ikke du at det har skjedd en endring i norsk arbeidsliv? Jo, men poenget mitt var at det også har vært andre innslag, og så kan vi kalle det for at det ene er ideelt og det andre er kommersielt. Men vi får ikke løst alt så lenge vi bare ikke tenker løsninger. For det er diagnoser og behandlinger som kan gjøres i det private, som vi gjerne ikke det offentlige skal bruke penger på en gang. Eller med dårligere pensjonsforhold. Da, kun replikk til den, hvis vi må gå videre, ja. Jeg skal si at noe av problemet med den kommersialiseringen som har skjedd, det ene er jo det med arbeidsvilkår, men det andre handler jo om at en del institusjoner har jo opplæringsansvar. Og det som skjer med den kommersialiseringen som vi ser i helsevesenet, det er jo at lønnsomme operasjoner, for eksempel, flyttes ut av de offentlige institusjonene, og at de fremtidige sykepleiere og helsefagarbeidere ikke får være med og få den opplæringen, fordi de private kommersielle aktørene har ikke noe opplæringsansvar. Sånn at her ja, det er bare et ja, veldig bra. Jeg må bare ha litt, jeg vet at du vil ha replikk, og det vil Olag også, men Toril og Kjersti har tegnet seg tidligere, men er det innlegg, så skal dere, ja, ok, da skal du få replikk på den. Det å ha folk i både som sykepleierstudenter og turnusleger, og at det ikke blir, for eksempel, ikke engang Feiringklinikken har det, og det er en ideell. Sånn at jeg vet at vi løser den oppgaven med å utdanne folk, men det er jo ikke sånn at vi skal bare, altså vi ønsker et sterkt offentlig for helsevesen, men vi kan ikke bare si at vi ikke ønsker innslag av private. Olag, var det kort replikk? Jeg har bare lyst til å si at for min del, og for KrF sin del, ikke bare min politikk, men KrF sin politikk, anbudshysteriet er med å ødelegge for pasientene først og fremst. Da er det i hvert fall Kjersti sin tur, og så er det Toril, for dere har ventet lenge. Nå var det mange forskjellige debatter egentlig, men ta dette her med private. Det er jo sånn at den regjeringen vi har nå, den har stått fast i sin tiltredelseerklæring at konkurranse skal være det drivende element i offentlig sektor. Og den regjeringen støtter jo både KrF og Venstre. Og det er klart at det er en forskjell på det, og det som kan være alternativ styring og alternativ regjering i norsk politikk. For det som fritt behandlingsvalg innførte, en ting var at den hadde en utvidet fritt sykehusvalg til å gjelde de som ikke hadde avtale med det offentlige. Men det viktigste, den reformen, var at mer skulle ut på anbud, som KrF er imot. Mer skulle ut på anbud fordi at regjeringen vil at konkurranse skal drive fram det offentlige helsevesenet til å bli bedre. Sånn, så det er grunnleggende uenighet i på en måte hva slags virkemiddel vi ønsker for å få det helsevesenet vi har. Og så bare en ting om arbeidslivet. Mange sykepleiere må gi seg, du har en stor arbeidskraftreserve. Og så er det noen som sier her at jeg tror kanskje at arbeidslivet er blitt mer hardt. Nei, vi
trenger ikke tro det, det vet vi. Det er en stor undersøkelse som Høgskolen i Oslo Akershus kom med nå i vår, som heter Medbestemmelsesbarometeret, der de har undersøkt dette. Det er en stor undersøkelse i Norge fra 2009 til 2016. Og det er helt klart at det norske arbeidslivet har gått i mer autoritær retning. Det store flertallet sier at de har mindre medbestemmelse på jobb, og den verste arbeidsgiver utenom utenlandske eiere, det er staten. Og den arbeidssektoren der de sier de har aller minst innflytelse på arbeidsdagens tid, det er helse og omsorg. Så dette er jo ganske alvorlig, tenker jeg, og vi trenger ikke diskutere det engang. Dette er vi nødt til å gjøre noe med, skal vi få det helsevesenet som vi ønsker. Ja. Toril. Ja, tusen takk for det. Jeg hører masse påstander her, da, men det er ikke alltid at jeg kjenner meg helt igjen i den politikken som jeg mener at vi faktisk står for. Og på ett område så er vi helt tydelige og klar på at det skal ikke være tvil om at det offentlige helsevesenet skal ligge til grunn. Det skal være grunnstammen. Så har vi sagt det at vi ønsker at det skal være et supplement. Det skal også være et supplement med de private. Og det ser vi at vi har behov for. Vi hadde aldri klart det vi står med i dag, knyttet til å få ned helsekøene, uten at vi hadde hatt et godt supplement av private tjenester og fått en god balanse på dette. Det er utrolig viktig. Men så blir det jo nå diskutert veldig mange ting på, eller forskjellige ting på en gang. Men la meg få lov til å kommentere anbud. Anbud er ikke noe som man bare har i helsevesenet. Det har en flere plasser. Og er det en ting vi ser, så er det at anbudsprosesser er faktisk veldig krevende prosesser. Det krever høy kompetanse i hver enkelt bedrift, og det er en av de store utfordringene innenfor det kommunale spesielt. Så hvis jeg kan få lov til å si en ting til. Da ser jeg opp og ber om nåde. Ja, ja. For det at det ble påstått her i sted at jordmødre som rer opp sengene, det hørtes nesten ut som det var vår feil. Og da tenker jeg at det er jo absolutt ikke noe bedriftsøkonomisk som bør ligge til grunn for en sånn type vurdering. Tvert imot. For det er jo bortkastet, både kompetanse og selve lønningen også, vil jeg anta, uten at jeg kjenner detaljene i det. Og når det at jeg stopper der. Det var ørten ting. Da var det replikk fra Gina og fra Kjersti på innlegget til. Som kommer etter jordmordeksempelet, det er et helt selvopplevd eksempel, og det er et eksempel på hvordan logikken i foretaksmodellen som hevder å være bedriftsøkonomisk besparende, men ikke er det likevel, og bare, ikke sant? Fordi at den har delt inn sykehus i enheter som skal handle med hverandre, heller enn at man ser på det som en enhet, sånn at jeg som var renholdet hadde jo fått streng beskjed fra mine sjefer om at jeg måtte ikke yte noe ekstra på de avdelingene jeg var på som ikke var en del av kontrakten, for da kunne de tape anbudet i neste runde, ikke sant? Sånn at det er bare sånn, det sier ikke at det er din feil, det sier at det er den innebygde logikken i foretaksmodellen, og det er et kjempeproblem i hvordan vi organiserer. Da er det replikk fra Toril. Ikke helt å se logikken eller sammenhengen her med at det skal være at årsaken her er foretaksmodellen nødvendigvis. Det høres mer ut som en utrolig dårlig drevet bedrift og et enkelt tilfelle, for å si det. Det er dårlig. Olag, det var replikk fra deg også, og så var det fra Kjersti. Jeg har lyst til å si litt til anbudshysteriet, fordi at dette er jo heller ikke noe nytt. Jeg var leder på kardiologisk seksjon i Stavanger og skulle begynne med PCI-behandling. Noen private får ferikt utredet pasienter, og så kan de gjøre operasjonen, og så er det offentlige som betaler DRG-en, mens alt det som vi ikke visste hva som kom inn i det offentlige sykehuset, det skulle det offentlige ta seg av. Og det var faktisk under den rødgrønne regjeringen, så dette er ikke noe nytt. Så spørsmålet er ikke hva for en regjering som nå gjør hva, eller ikke hva, men spørsmålet er hva vil vi gjøre? Det mener jeg må være hovedfokuset.
Ja, først det Kjersti, og så det Rutt. Ja, DRG og ISF kom jo før foretaksmodellen. Senterpartiet mener at vi skal finansiere sykehus på samme måte som vi finansierer eldreomsorg og skole, altså i hovedsak rammefinansiering. Men replikken min gikk til Høyre, som fremstiller som at private skal være et supplement. Ja, nei, det var slik det var før regjeringsskiftet i 2013. Da var private et supplement når vi hadde behov for det. Nå har alle sykehus blitt pålagt og ta mer ut på anbud hos private. Uansett om man har kapasitet selv i sitt lokalsykehus, så skal mer ut på anbud hos private. Og den fritt behandlingsvalg, den tar jo vekk den reguleringen som var før. For nå skal private kommersielle og for så vidt ideelle og offentlige konkurrere på like vilkår, bare du er godkjent som offentlig eller godkjent som en sykehustilbyder, og den godkjenningen er ikke så veldig vanskelig å få. Ja, det er ikke tvil om at effektiviseringsspøkelse gjør noe med sykepleiernes hverdag, at det fører til at presset blir større, og kanskje flere slutter. Leder i Norsk Sykepleierforbund har kalt arbeidstidsutvalgets forslag for et kvinneangrep. Er sykepleiere en lett gruppe å tyne? Hva tror du er som den eneste mannen her? Er dette et kvinneangrep? Det er et veldig vanskelig spørsmål. Jeg tror jo at det handler jo om lønn. Altså at kvinner tjener dårligere enn menn. Veldig ofte får lik utdanning. Det handler om at de som velger å bli sykepleiere veldig ofte har en sterk menneskeorientering, et sterkt omsorgsgen, så å si. Og da er det jo lett å utnytte for noen. Altså, det tror jeg det ikke er tvil om. Og så tror jeg for at vi skal få gjort noe med de uholdbare arbeidsforholdene som er i helsesektoren, også i det offentlige, så handler det jo ikke bare om lønn. Altså, det handler folk, også særlig kanskje, for, altså økonomer kan gi masse mer lønn, og så jobber de masse. Men det er ikke sikkert at folk som er i utgangspunktet føler et sterkt engasjement for å ha en jobb, og at det er drivkraften, blir kjempemotivert at man alltid skal ha mer lønn. Så jeg tror vi må se på hvordan medbestemmelsen styrkes, hvordan man kan organisere ting mye bedre, sånn at man får mer innflytelse over hverdagen sin. Det tror jeg at vil gjøre det lettere. Og så er det også viktig som, jeg husker ikke helt, men en land sa her før i dag at det å snakke opp yrket er utrolig viktig. Så det er jo ulempen med den elendighetsbeskrivelsen som er helt sann, som vi fikk først, at det er fryktelig vanskelig å snakke om dette på en måte som ikke gjør det uattraktivt å jobbe som helsearbeider. Men er det et kvinneangrep? Det var flere som ba om ordet her. Olag først, så Kjersti, så Annabeth, og så Rutt, og så Sofie. Begynn med deg, Olag. Ja, jeg vil si det, faktisk ja. Og jeg vil også gå så langt som å si at når sykepleier yrker, så er det sant at sykepleier har stort omsorgsgen i seg, men de har piller, men også mye kompetanse. Og vi er helt avhengige av å ha det i jobb, fordi vi behandler flere og flere pasienter. Og da handler det om samfunnet sitt syn på sykepleie. Det handler om status, det handler om respekt, og det handler om anerkjennelse av den jobben som faktisk gjør. Jeg vil se om dette helsevesenet har gått rundt, hvis alle i sykepleier hadde sett seg ned en dag på røde og sagt, nå jobber vi ikke. Det hadde jo ikke gått til å snakke om liv og helse. Og derfor så tenker jeg dette handler om, for oss politikere, så er det så mange sykepleiere som arbeidsgruppe, at vi vet det vil koste oss å lufte dem. Og derfor så tror jeg det sitter fryktelig mye der. Men hvis vi vil norsk helsevesen vel, så er vi nok nødt til både lufte antall, og vi er nødt for å lufte anerkjennelse og lønn. Og ikke minst at de er selv delaktige i sine arbeidstidsordninger. Det skulle blott bare mangle. Ja, Kjersti, du ba om ordet også. Ja. Det er helt
klart et kvinneangrep. Altså, det er ingenting annet. Og vi har jo andre yrker som også må jobbe skift på grunn av at det er et på en måte beredskapsyrke. Vi har politi, vi har brandvesenet, og det er jo ikke samme problematikken der i hele tatt. Og jeg må bare ta ett eksempel. Jeg har faktisk jobbet i brandvesenet, hadde sommerjobb i Bergen brandvesen. Og en del år siden da. Og der fikk jeg jo full lønn hele natten. Når det var 24 timers turnus. En kjempeflott sommerjobb, ikke sant? Og så fikk du årspasering etterpå, full lønn hele natt om du lå og sov. Så fikk jeg min første legejobb. Det var faktisk på Haugesund sykehus. Og jeg, jo, men vi treftes i Haugesund i dag, var derfor jeg så på deg. Så der, der når jeg skulle være inn for min første lønning, så fikk jeg så lite lønn da. Og da hadde jeg vist at om natta da, så fikk jeg kun lønn for hver tredje time jeg var der. Og jeg måtte skrive utrykning som ingen hadde fortalt meg om. Ikke sant? Så det var en sjokkopplevelse. Så klart det er forskjell. Og det er jo ikke bare sykepleierne, mange kvinnelige leger også nå. Og det går på det at hele omsorgsyrkene på en måte ikke blir respektert nok. Og det er veldig mye på grunn av at det er et kvinneyrke. Ja, Arvid. Ja, takk for det. Det er jo ikke noen tvil om at forslaget rammer kvinner, og at man kan jo på en måte tenke at vi vil velge offerrolle, eller vi vil velge kamp. Og her er det jo tydeligvis valgt kamp, og det støtter jeg, som det er sagt. Men den kampen må synliggjøre konsekvensene av forslaget, rett og slett. Og det ser ut som nå, når dere får komme til bordet og får komme frem med argumentene, altså NSF, så vil jo dere kunne synliggjøre det. Og så er det sånn, i hvert fall i vår parti, så er det veldig høyt under taket, og vi har god anledning til å komme med innspill. Og jeg vil i hvert fall bruke denne anledningen så godt som jeg kan, og fortelle hvor dumt dette er. Takk. Rutt? Kvinneangrepet, altså, det er et kvinnedominert yrke, det er veldig mye dominert av jenter som velger den retningen, men samtidig så, jeg husker veldig godt, det er av og til sånn i arbeidsliv så har du sånne bilder. Når jeg jobbet med inkluderende arbeidsliv så var jeg på Aker Stord, og så var jeg på Haukeland. Aker Stord, kjempesamling i det store verftet der. Lederen sto der og sa, nå har vi bygget melkøyer, nå har vi ditt og datt. Sånn. Og så kom jeg, og så da var det nedskjæring og blablabla, sant? Men det var den der. Og så kom jeg på Haukeland. Nei, alt går så vanskelig, alt er så vanskelig. Men og det som slo meg, at når du velger de yrkene, om du er helsefagarbeider, sykepleier, lege, så mobiliserer du det at du ønsker å redde liv. Og derfor så er jeg litt tilbake til det med ledelse og kommunisere, og dette er kunnskapsbedrifter, altså de fremste kunnskapsbedriftene, og da kommuniserer du på en annen måte. Du må kommunisere i forhold til hva er det som motiverer de som jobber der. Så jeg følte det var en sånn kulturkrasj med alt det fokuset som var på økonomi der oppe. Så bare kort om foretaksmodellen. Det er ingen som har kommet noe bedre alternativ, men det går an å forbedre veldig mye internt. For jeg har snakket mye rundt, både med forskere og ledere og så videre, og så vet jeg for eksempel på Haukeland, hvor de har gjort noe med mottaksenheten, og endret måten å organisere det på, og at de egentlig bør ha mer selvstendige enheter, litt sånn tillitstenkning innenfor visse rammer. Det er jo topputdannet til folk, beste til å gjøre avgjørelser, og det er så komplisert, da må du stole på de som er der. Så det er i hvert fall nestlederen i legeforeningen, og den har jeg litt tro på, for den hører jeg også fra ledelsen på Haukeland. Så det er liksom måten å løse det på innenfor de rammene som vi har der. Så det er i hvert fall der vi er, helt til det kommer et bedre alternativ. Veldig bra du catchet det der, for det har vi ikke i dag på foretaksmodellen. Ber dere om replikk til Ruth nå? Ja, jeg vet at dere tegnet det i sted. Det er jo ikke rart vi ikke har en bedre modell, så lenge at det utvalget som ble satt ned, hadde det mandatet det hadde. De fikk ikke engang oppgave å se på nye organiseringsveier. De skulle bare vurdere foretaksmodellen. Og når du da setter, nå er jeg fare for å være litt stygge, det er ikke for å henge ut en person, men når du setter en som har vært direktør i et regionalt foretak, er styrleder i to foretak, til å lede et sånt utvalg, så skaper det også en tillit at vi skal ha det som det er.
Kjersti, du ba også om ordet, og Sofie gjorde du også, Gina, og så skal vi gå videre. Ja. Jeg skal være kort. Det blir fremstilt som at man ikke får noen tilbakemeldinger om at foretaksmodellen er ugrei, men Den norske legeforening har jo gjort et historisk vedtak nå om at de er imot den. Yngre legers forening også har gjort det, og det må jo bety noe også for Arbeiderpartiet. Ja, da det Sofie og så Gina. Ja. Ja. Nei, jeg vil si noe om det her med den kjønnsdimensjonen da. For det klart at yrket er sårbart på den måten at det handler om omsorg, og det er pasienter som blir skadelidende. Men det er også typisk at med en gang den type yrker blir dominert av kvinner, så går lønnen ned. Det har vi sett med læreryrket for eksempel, var mannlige rektorer og lærere for 50 år siden blir kvinnedominert, lønnsforholdet blir dårligere. For 8 år siden så var jeg med i Rød Ungdom, og da hadde vi en kampanje som var sånn mamma fortjener likelønn, og vi lagde sånne tatueringer. Og de må vi nesten lage igjen, tror jeg, fordi det er faktisk en kjønnsdimensjon her, og det handler om at kvinner systematisk blir økonomisk diskriminert. Dere, vi må være veldig korte nå, for vi skal gå videre til å snakke om det er deg og Mette, og så må vi sette streka, for vi skal gå videre til å snakke om hjemmesykepleie litt til slutt. Ja. Jeg skulle si to ting om dette med kvinner som du innledet med, ikke sant? Jeg mener at kvinnearbeidsplasser og likestillingskampen henger litt tett sammen, fordi det og at kvinner får lønn som fortjent for den jobben de har, det er nøkkelen til likestilling. Altså økonomisk selvstendighet for kvinner, det er nøkkelen til all likestilling. Samtidig som når vi ikke har likestilling, så nedvurderer vi også systematisk kvinners arbeid, som Sofie var inne på. Så dette er et tett sammen. Så vil jeg si at jo, helt på slutten, at det jo ikke hjelper at staten holder seg med en arbeidsgiverorganisasjon som konsekvent snakker ned arbeidstakerne om liksom kaffe latte og kafé og den type ting. Sånn at jeg vil jo anbefale oss å få oss en arbeidsgiverorganisasjon som respekterer de som gjør noen av de viktigste jobbene i velferdsstaten. Veldig, veldig kort fra Mette her, så setter vi en strek her, og så går vi videre til å snakke om... En kommentar til deg, Aril Hermstad, for du fremstilte det nesten som om de som blir sykepleiere, det er et kall. Det var det en gang, men sykepleierstudenter i 2017, det er ikke noe kall. Og vi vil ha lønn på lik linje med andre med lik utdanning. Og det handler om faktisk den dagen du er ferdig, så kan du gå i banken og si at her har jeg en full stilling, fast stilling, her er min lønn, kan jeg få lån til en leilighet? Det er så enkelt. Lønn i himmelen, det tror vi ikke på. Jeg tror Aril må få lov å svare på den. Ja, jeg er helt enig med din analyse. Jeg måtte bare prøve å reflektere veldig fort, for det spørsmålet kom litt sånn raskt på meg. Men jeg vil gjerne også legge til en ting, og det er jo at vi er et parti som alltid blir anklaget for det vi ønsker å gjøre noe med oljenæringen. Vi synes at den får litt for mye investeringer og bør faktisk begynne å avvikles. Og vi får alltid dette spørsmålet: hva skal vi leve av etter oljen? Og hvis jeg kommer draksene med jobber liksom som ikke handler om betong eller oppdrett eller industri, så er det bare sånn haha liksom. Og det er jo et syn som du også snakket om, altså den Melkøya-saken som du snakket om, den, jeg husker ikke, var det 30 milliarder i overskridelser eller noe sånt, og det ble feiret, sant? Sånn er det der. Mens hvis det er overskridelser i helsevesenet, så er det krise med en gang. Og så vi har jo en utfordring med hvordan man snakker om næringene på helt ulike måter. Og det er ingen tvil om at veksten i helsesektoren, altså veksten i arbeidsplassen i fremtiden, kommer til å komme også i helsesektoren. Og det er også spennende å se hva ny teknologi kommer til å gjøre med statusen for sektoren. Og jeg mener det, vi må jo slutte å drive og måle alt i kroner og øre, og det er noen som liksom bidrar til verdiskapningen, og det er liksom de private bedriftene. Det var bedriftene. En veldig lang... Ja, men det er veldig utfordrende. Ja, men bare for å legge til den siste tingen, det er jo at sammen med Kristelig Folkeparti så har vi foreslått at vi skal begynne å måle livskvalitet.
på lik linje med bruttonasjonalprodukt. Og det er jo nettopp for også å heve statusen til alt det som ikke handler om det du skal eksportere til utlandet hele tiden. Veldig bra. Da ba Torill om en veldig kort vire. Dere, det, med fare for å fortsette litt sånn elendighetsbeskrivelsesmodus, så må vi snakke om normtiden, som vi vet Bergen kommune har innført. Altså mange hjemme i hjemmesykepleien opplever det som å jobbe med stoppeklokke. Og undersøkelser viser at 89% av ansatte i hjemmesykepleien og 73% av hjemmehjelperne opplever at de har fått en forverret arbeidshverdag, og sykefraværet har økt med 14%. Til dere alle, hvem som helst kan melde seg nå, er ikke dette et godt eksempel på at man gjør et skrivebordsvedtak som da viser seg å få katastrofale følger for de som står i den virkeligheten? Da var dere raske her først. Ups, vi får begynne. Ja. Ja, jeg vil bare si, altså her i Bergen da, så var både Rødt og SV mot det hele tiden. Fordi at selv om det var et skrivebordsvedtak, så skjønner vi jo at det er et kuttvedtak. Og det var først det forrige byrådet med Høyre og KrF, eller nei, ikke KrF akkurat da, men og FAP og Venstre. Ja. Nei, ja, det, beklager. Det var det skiftet i løpet av den perioden. Men og det fortsatte. Og det viste en mangel på tillit da, både fra det gamle byrådet og fra det nye, dessverre. Og det må vi bare snu. Men jeg vil også understreke at både Rødt og SV skjønte at det var en dårlig idé. Og det er jo bare å lytte til de ansatte for å skjønne at det er en dårlig idé. Ja, hvorfor er det så vanskelig å snu? Ja. Altså, nå er jeg heldigvis ikke ansvarlig, men selv om det er mitt parti som styrer denne byen. Men det jeg har gjort, det er at det har vært en halv dag sammen med hjemmesykepleien i Loddefjord. Og for det første så sa dere at man, altså jeg er veldig opptatt av, og det viser også at folk har det best jo lengre de kan leve forsvarlig i sitt eget hjem og kontroll på sitt eget hjem. Så derfor så er det så utrolig viktig å ha den gode hjelpen på de premissene ved at det er et godt liv. Men når jeg så hvordan hun måtte jobbe, og jeg fikk sikkert en av de beste, sånn, sånn blir det ofte når en politiker banker på, det var ikke forsvarlig. Og det har jeg gitt klar beskjed om. Selv om hun gjorde veldig mye bra på den korte tiden, var ikke noe galt med innsatsen hennes. Sånn at der er de nødt til å utvide, for det betyr så mye, og da er det samfunnsregnskap. Både i forhold til livskvaliteten til de som bor der, for du forfaller relativt fort når du kommer på sykehjemmet vekk fra der hvor du har kontroll. Sånn at det er mye dyrere med en sykehjemsplass, sånn utifra et hode, for det er Bergen kommune ansvar for begge deler. Men det andre var alle de menneskene de måtte forholde seg til. For da har de visst nå outsourcet vasken, og en annen kom og tok det en. Altså 3-4 forskjellige operasjoner, og så ulike mennesker på alle de. Og det synes jeg var faktisk det verste. Sånn at jeg har gitt klar tilbakemelding hvor viktig det er, men samtidig så jeg hvor stort ansvar de har å komme. For du er ikke lenger på din arbeidsplass. Du er et hjem. Og du trenger egentlig enda mer opplæring til å så ta den biten der. Og så var det en bruker som ringte meg neste dagen, for da hadde hun fortalt at det hadde vært en politiker med i henne. Hun var 91 år, mannen var over 90. Han har vært på et rehabiliteringssenter, så sa han, det er så stor forskjell i den kompetansen de har. Altså den investeringen som er gjort på det rehabiliterings, den bare forfaller. For de som kommer, det er mye fortere at de gjør det, i stedet for å støtte den egen aktiviteten. Så her trenger vi en gjennomgående plan. Så i kommunene så tror jeg at det er hjemmesykepleien som blir det aller viktigste feltet fremover. Og velferdsteknologi, det er for å støtte at du har større kontroll på eget liv, og ikke for å ta vekk hoder og hender. Her skal de spille på lag, og der er Lindås kommune og Askøy, de er pioner. Nå kommer Bergen etter. Så det skjer veldig mye bra, og der står sykepleier i spissen, både på Lindås og Askøy. Da er det flott. Da er det Anne-Beth og Kjersti og hele gjengen her, ja. Vi får bare gjøre det sånn.
Kort. Kort, det ikke så lett når det så mange andre som, som fått snakke så lenge, men i hvert fall, dette med normtid er en dårlig idé uansett. Mm. Det er jo sånn at alle individer trenger ulike tid til både oppfølging og til hjelp, sånn at normtid, sette i tid for noen ting, det er egentlig aldri noen gode idé, tenker jeg. Og jeg kommer fra Bømlo kommune, og vi har ikke normtid. Mm. Og der får vi veldig gode tilbakemeldinger på. Man satser mye på kompetanse, og det gjelder, det gjør jo at de som jobber i hjemmesykepleien er trygge i jobben sin, og det handler om å være trygge i jobben sin. Så kompetanse i hjemmesykepleien, som er det nederste leddet i denne her Leonstigen, det er viktig. Og da er det også hjemmerehabilitering er et viktig moment her. Lengst mulig i eget liv, sier de Fredrika i Danmark, og det tenker jeg alle ønsker. Lengst mulig i eget liv. Mm. Sofie, bare med replikk til akkurat den. Jeg vil bare si at i Bergen kommune så er det først Høyre og FRP, så KrF, Venstre og Arbeiderpartiet som har innført de normtidene. Det for det? Nei. Men noen er jo ansvarlig. Ja. Kjersti? Det er jo kommunen som har valgt det, ja. Men altså, normtid er jo veldig trist, synes jeg. Jeg kunne ønske at ingen kommuner tok det i bruk, og jeg vet at i Oslo så har det vel gått i gang og reversert det, så det er jo mulig. Sånn at jeg kan kalle det en tillitsreform, eller et annet begrep, men det er mulig, og jeg mener at vi må gå vekk ifra det. Så tenker jeg at vi må også snakke om hvorfor kommunen gjør dette her. Og de gjør det jo fordi at de må spare penger. Og da, jeg skulle snakke om samhandlingsreformen, og vi må snakke om den, fordi at da sa Stortinget at det var en retningsreform der størstedelen av veksten i helsebudsjettet skulle skje i kommunene. Og nå har vi hatt riksrevisjonsrapporter som har vist at det har ikke skjedd. Kommunen har tatt imot sykere pasienter fra sykehus, personellinnsatsen har ikke økt tilsvarende. Riksrevisjonen ga jo sterk kritikk til regjeringen for at ikke den har følgt opp og ikke gitt kommunen mulighet til å ta imot de nye pasientene samtidig som de klarer å få til et godt tilbud for de som de skulle ta ansvar fra før. Så derfor så er jeg så opptatt av det at vi må få samhandlingsreformen til å fungere, for ellers så er det sånn at sykehusene har igjen vunnet kampen om kronene, som gjør at kommunene kommer i en skvis og må kanskje velge sånne dumme ting som det her, i håp om å spare penger. Det er ingen unnskyldning for det som skjer i kommunen, men kanskje en forklaring. Mm. Oleg? Nå vet jeg at vi sitter med byråd på akkurat dette, og jeg har ikke lyst til å si noe om Bergen, for jeg kommer ikke her og bor ikke her, men jeg har lyst til å si noe om KrF sin politikk. Vi vil ikke ha normtid, men vi vil ha bemanningsnorm. Mm. Og det betyr at hvis fru Toppe er veldig dårlig, så skal det komme to. Eller flere. Altså, det handler jo om pasienten sin helsetilstand, hvem som skal komme. Og så har jeg lyst til å si en ting til. Jeg kan være enig i Rutt at det er dumt når det kommer veldig mange inn. Det er jeg helt enig i, men samtidig så må jeg spørre. Jeg synes ikke det er rett hvis det er sykepleieren som skal vaske gulver og rydde i kjøkkenskapet og passe på at maten er ok. For da mener jeg vi sliter med å ha nok av det som handler om kompetanse. Så skal jeg si en ting til om samhandlingsreformen. I den så står det at den skal evalueres. Og det har vi ikke gjort. Jeg har etterspurt det til statsråden, fordi jeg mener det er ikke gjort. Og det betyr at kommunene kan ikke skrive ut pasienter. Alle bor i en kommune. Kommunene er ikke likeverdige parter med sykehus. Sykehus har definisjonsmakten, hva tid de er ferdigbehandlet, til de er utskrivningsklare, men ikke ferdigbehandlet, og kommunene må bare ta imot. Sykehus kan bestemme at de skal skrive ut en pasient, for eksempel fødende kvinner etter 4 timer på Østlandet nå, da er de utskrivningsklare, og kommunene har ikke engang fått visst at de må bygge opp kompetanse på jordmor og helsesøster, som et eksempel. Så dette må vi faktisk sammen si, vi må se hvordan dette faktisk er, og så må vi også si ja til mer bemanning i kommunene, men det må være en norm så vi sikrer kvalitet for dette, og så må vi sikre at pengene går over til det vi har sagt.
Det var Toril og det var Laila, men ba du om replikk til sykepleieren og vaskegulv? Ja, det var akkurat den du ville spørre på. Ja. Nei, jeg fikk innspill, for det var fagforbundet som organiserte opplegget for meg. Så de ønsket at jeg skulle foreslå en pilot der det var helsefagarbeideren som tok både det renholdet, rehabiliteringsbiten, i samarbeid med hjemmesykepleien. Så det var forslaget deres, og pluss hvor viktig det er å kanskje imøtekomme det at hvis de har ønsker i forhold til kjønn, at man prøver å få det også på plass. For det å bli vasket av en ung mann når du er 91 år og så videre, det fikk jeg også en del tilbakemelding på. Så rett og slett en fornuftig måte å bruke det på, og en del helsefagarbeidere kan også få delegert muligheter til å dele ut noe type medisin, sånn som det ble forklart til meg i hvert fall. Så det er i hvert fall en måte å redusere antallet som kommer hjem til dem. Så det Men da svaret. Tror jeg vi må gå videre, for det Toril og Laila, jeg må svare kort, og så det Toril og Laila på dette med normtid. Jeg helt overbevist om at de som sitter i denne salen er villige til å gi fra seg oppgaver som ikke er knyttet til å være typiske sykepleieroppgaver. Men på tross av det, så tror jeg ikke vi kan snakke oss vekk ifra at vi trenger en bemanningsnorm på kompetente sykepleiere i kommunene. Fordi de som kommer der til er sykere enn det de var før. De som er på sykehjem har i gjennomsnitt 7 sykdommer. Da nytter ikke det. Det er flott med fagarbeidere, men vi må ha kompetente sykepleiere også. Vi er helt nødt. Ja. Da var det Toril og Laila. Ja, tusen takk for det. Jeg tenker at det er viktig at kommunen selv får lov til å velge den tilnærming til løsning som de selv synes er god. Og her for et par dager siden så var jeg så heldig at jeg fikk invitasjon til å være med. Ser jeg ordføreren i Lindås kommune sitt her oppe, og se litt av de tiltakene som jeg faktisk har gjort i Lindås kommune. Og det synes jeg er et godt eksempel på en kommune som velger å tenke litt kreativt, finne nye løsninger og se på gode kombinasjoner ut av hvordan kan en bruke, ja, velferdsteknologi, men også kompetanse, og se på hvordan en kan finne en ny tilnærming på det. For jeg mener at kommunene har et utrolig tungt og stort ansvar. Og det er nettopp, jeg husker ikke hvem det var som nevnte ordet her, men det handler til syvende og sist om livskvalitet. Livskvalitet hele livet. Enten det er når vi er på sykehus, eller det er når vi blir gamle. Og alle undersøkelser viser det at de fleste eldre har lyst til å bo hjemme så lenge som mulig. Og det handler om trygghet. Men det handler også om at det er den aller mest krevende situasjonen å drive helsearbeid når en skal gjøre det i et hjem som hverken er tilrettelagt for det ene eller det andre. Men det som Lindås hadde gjort her, det var nettopp det at demente, de fikk tilbud om å komme ut et par ganger i veka, der de kommer ut og får et annet tilbud. Det var ufattelig imponerende hva disse menneskene hadde tilrettelagt, altså de som jobber med dem. Og det er også, uansett hvordan en snur og vender på dette som handler om helse, så vil jeg tørre å påstå at det er litt det jeg sa innledningsvis. Det handler om hver og en av de, og her i dag så er det dere sykepleierne som sitter her, som skal formidle den livskvaliteten som vi faktisk er avhengig av. Ja, nå var det replikk på, for du har innlegg, ikke sant, Laila? Men det var replikk på Toril fra deg, Sofie, også fra deg, Gina. Ja. Ja. Nei, jeg ville bare kommentere det her med velferdsteknologi, for vi også støtter jo velferdsteknologi. Men jeg har et problem når jeg leser Bergen kommunes budsjetter, at man skal spare flere titals millioner i velferdsteknologi. Da mistenker jeg at i stedet for å være en støtte til pasienter og til de ansatte, så er det en erstatning. Og det tror jeg ingen egentlig kan leve med. Ja, da var det Gina med replikk også, og ja. Så var det Rutt, men så det er det Laila som har innlegg, og så må vi sette strek der. Yes. Toril, jeg synes jo at du egentlig holdt et veldig glittrende innlegg mot normtida nå.
Altså, hvis vi vil at folk skal bo hjemme, hvis vi vil at folk skal ha livskvalitet, så må vi jo tenke på en helt annen måte. Altså, jeg vet ikke hvordan det med deg, men noen ganger så bruker jeg lengre tid på do enn andre dager, ikke sant? Noen dager så trenger jeg lengre tid i dusjen, og jeg ikke gammel, og jeg klarer meg selv. Og det, dette handler om, det jo at de ansatte må ha tid til å gå inn og se hva behovet i dag, og så må vi ha tid til å se den personen og yte både den omsorgen og den kompetansen som de har besittet, og normtiden, det det diametralt motsatt av det, for da kommer du inn med et skjema, så mye tid skal du bruke, og hva det de ansatte vil fortelle oss at de gjør i Bergen? Jo, de forteller at de bryter det skjemaet hele tiden, fordi de har ikke hjerte til å si at jeg har ikke tid til, og du må bare, jeg må bare dra på deg klærne, eller jeg må bare løpe fra deg nå, selv om jeg ser at du har det vondt i dag. Altså, de har ikke det, og så slutter de jobben ifølge... Og så slutter de jobben. Jeg snakket i sted om hvordan rekruttere folk til helsevesenet fremme. Bare si sånn, normtider er ikke veien å gå. Nei, da det kort replikk fra Toril på deg, og så må Laila få komme med dette innlegget sitt, og så, ja, kort. For det som jeg sa, det at jeg mener at den beslutningen om normtid, det ikke vi som politikere som best til å ta. Det mener jeg faktisk at det kommunene og de enkelte der ute som de som best kvalifisert for å ta den beslutningen. Ja, du rister på hodet, Sofie. I kommunene som har tatt disse avgjørelsene. Laila, du får lov å ta tillegg. Ja, og det kommunene, og det jo stortingsvalg nå, da, så vi prøver å rydde litt her. Men kommunene, og det Bergen kommune som har tatt denne avgjørelsen. Jeg vet at FAP var med på det i første bolken. Jeg var helt imot normtida. Vi har det ikke i Os. Kommer sikkert ikke til å ha det så lenge vi styrer. Så har jeg veldig lyst til å ta opp igjen statlig finansiering av eldreomsorgen. Når det gjelder penger, du kan ikke røre de kroner som ligger på budsjettet i forhold til eldreomsorgen i Os. Du kan ikke røre de på tre år. Så du kan ikke skorte ned hverken på det ene eller det andre. Vi har heller bemannet opp i hjemmesykepleien, vi har bemannet opp på sykehjemmet og alt dette. For det er brukeren i fokus, hva den trenger hjelp til, og det er det som ligger i vedtaket. Da kommer også kroner direkte fra staten. Og jeg har tro på det, jeg gir meg ikke på det. Jeg ønsker at flere kommuner, gjerne Bergen, skulle fått prøvd ut dette her. Altså. For dette virker så langt. Da tror jeg vi må sette strek for dette bare helt til slutt. Vi kommer til å mangle 30 000 sykepleiere i Norge innen 20 år. Helt nye tall fra SSB viser at kun en av fem nyutdannede sykepleiere, de jobber ikke i helsetjenesten. 10 år etter ferdig fullført utdanning. Så hvordan skal vi stoppe denne enorme lekkasjen? Vi har jo et stort samfunnsproblem foran oss. Jeg vet at veldig mange søker sykepleien, og det er jo fantastisk, men det lekker altså like mange ut nesten i andre enden. Og dette, kjære politikere, nå trenger vi et svar. Hvordan, ja? Skal vi ta en runde? Ja, ta en kort runde. Hva gjør vi for å hindre at Norge står uten sykepleiere, de nødvendige sykepleiere vi trenger om 20 år? Veldig kort til slutt. Ja, jeg kan jo begynne med å si at jeg tror ikke det holder bare å snakke opp yrket. Selvfølgelig skal vi det også, men det er en økonomisk realitet til bunn. Vi trenger likelønn. Vi trenger bemanningsnorm, og vi trenger kanskje, uavhengig av hvilken regjering det blir, så kan vi godt få Olaug Bollestad som helseminister. Ja. Hva ser du? Her blir det liksom helt nye konstellasjoner i dag. Det er veldig bra, ja. Veldig, veldig, veldig kort nå, dere. Hva gjør vi for å hindre at sykepleierne forsvinner, lekker ut fra yrket? Jeg liker deg, Olaug, men du må snu om arbeidsmiljøloven, det vil jeg bare si. Men jeg vil si tre ting. Jeg vil si skikkelige lønns- og arbeidsvilkår. Jeg vil si øke grunnbemanningen, og så vil jeg si respekt for den fagligheten og kompetansen som sykepleierne innehar, og de må ha tid til å få lov til å bruke den. Takk.
Rutt. Jeg bidrar, min yngste datter har valgt det. Oh, så bra. Uten at jeg har sagt noe som helst, men jeg er skuffet over innholdet i utdanningen. Så jeg har utfordret sykepleierforbundet. Engasjer dere mer i innhold i utdanningen. For den er ikke god nok, både på de holdningene som trengs videre fremover, og så, ja, jeg skal ikke ramse opp og bruke tiden på det. Lønn betyr mye, men det å bli sett, det at man har helt klare kompetanseplaner på videreutdanning, både i kommunene og ikke minst i forhold til sykehusene, tror jeg er helt avgjørende. Og så mer penger til helsesektoren. Flott. Jeg får ikke så mye applaus, men det er noe greit. Ja. Arild? Ja, jeg tror at det handler om at rammebevilgningene må økes, og andelen som er rammebevilgning må også økes. Og så må vi ha mindre måling og mer tillit til fagfolkene. Og så må vi slippe å måtte kjempe kamper for å beholde medbestemmelsesretten. Det er i hvert fall en begynnelse. Mm. Ja, Anne-Beth? Ja, jeg mener jo at vi må ha arbeids- og lønnsvilkår sånn at det går an å jobbe i turnus i 100%. Og så må vi ha kompetansekrav etter- og videreutdanning, akkurat sånn som lærerne. Det må vi ha, fordi vår kompetanse må også stå i forhold til den tjenestetilbudet vi skal gi. Mm. Flott. Kjersti? Jeg tror det først og fremst er viktig at sykepleierne får en arbeidssituasjon der de føler seg trygge, at de føler seg utkvilte, og at det er arbeidsgivere som legger til rette for dem. Og så har jeg en kjepphest. Jeg mener at nyutdannede sykepleiere, spesielt de som skal jobbe i kommunehelsetjeneste, bør få en eller form for fadderordning eller hva som helst, så ikke de blir skyvd ut i det store ansvaret som er. Og bare 7% av de som går og skal siste året på sykepleien vil jo si de kunne tenke seg å jobbe i kommunesetjenester. Ja. Det er veldig, veldig alvorlig. Så det er mitt forslag. Pluss at dersom vi kan få KrF over på vår side, så kan jo Olaug Bollestad bli helseminister. Ja. Ja. Her har vi nye ministeren. Det var jo... Takk for tilbudet. jeg har lyst til å begynne igjen. Det er klart at vi vil trenge 30.000. Og hvis vi på søndagsskolen gikk der, så var det å vinne og bevare seg på tutt noen. Når 20% ryker ut, så sier det alt om situasjonen på golvet. Det sier meg alt om turnus. Det sier meg noe sykefravær, sier meg noe. Likelønn når en ikke kan få lån i banken. Stillingsstørrelser, sier jeg meg noe. Og stillingsstørrelser sier jeg ikke bare fordi jeg står i sykepleierforbundet, men det handler noe om pasienten også. Fordi at det kommer 100 mann inn nesten når det er 30, 15 og 17% stillinger. Så det handler om en helhetspakke her for å løfte sykepleierne. Og så kan jeg være med på likelønn og forlikt arbeid og alt dette. Men så tenker jeg også, det er noe som er spinngalt den plassen, når det er sånn at vi sitter og vet et problem i helse- og omsorgsdepartementet, for vi vet det. Og så, så er det akkurat som det er en Berlinmur mot kunnskapsdepartementet på å snu seg rundt og si vi trenger mer. Hvordan gjør vi dette med å utvide utdanningskapasiteten? For hvis vi ikke gjør det, så mister vi noen av de som nå står i kø og som er kanonmotiverte for å gå. Men det er jo helt umulig. Og de som kommer ut fra videregående skole med gode karakterer, de kommer inn, og jeg har en tanteunge som gjorde det, så slutter du å gå inn i ambulansetjenesten, for det første så vil du tjene mer. Etter første år i sykepleien, så klarte du, gikk ut med god karakter, tog det første år, men så sa du, de er bare gamle de som jobber der, og de som går på skolen. For vi mister en likt aldersgruppe, også de som går der, som er nødt for å gjøre ting på mange plan. Og det tenker jeg, det må gjøres både i sykehus og i kommunene. Og da kommer jeg til slutt til det med bemanningsnorm. For hvis ikke vi har sett en bemanningsnorm, så går en nyutdannet sykepleier hjem. Og jeg husker, som det var i går, en nyutdannet sykepleier som kom. Og så var jeg sjefsykepleier da. Og så sto med en unge dame som dør av kreft, og sto med en styrtblødning. Hva tror dere den sykepleieren gjorde?
Yes. Hun gikk ut og kom aldri tilbake igjen. Og det er en utfordring når de står alene. Mm. Så det med fadderordning, det skal jeg støtte deg 110% på. Ja, veldig bra. Vær så god. Ja, takk for det. Sa det også innledningsvis at helt vesentlig det er mindre deltid og mer heltid. Det har beveget seg i riktig retning denne perioden, men det er fremdeles et langt stykke å gå. I tillegg så jeg har jobbet med markedsføring før. Og det er en ting jeg er helt overbevist om, så er det nettopp det at det må være attraktivt, både for å få folk til å søke på dette yrket, men også for å være der. For det at alle liker å bli anerkjent og høste anerkjennelse ut av den fantastiske jobben de gjør. Og jeg innleder med å fortelle litt at jeg hadde vært innom dette helsevesenet vårt i denne fireårsperioden. Og det kan jeg skrive under på. Det er ufattelig mange fantastiske, dyktige personer, og de må bli sett. Og de må få anerkjennelse. I tillegg så har jeg tro på samarbeid. Rutt Grung nevnte her i sted at Det er et ledelsesansvar her også. Både det å se de ansatte, sørge for at de får de utfordringene de trenger, og ikke minst at de får den utviklingen som de har behov for, og tilrettelegging. Mm. Flott. Og Laila, til slutt. Ja, jeg først vil jeg nå støtte de som sier dette her med å trygge de nyutdannede, for det er utrolig viktig. Men fadderordninger trenger vi jo ikke oss stortings, eller vi som står på liste til å bestemme. Det kan ledere gjøre rundt om. De har full mulighet til hvis de prioriterer det, og jeg vet det blir gjort med gode resultat. Så det oppfordrer jeg alle rundt omkring til å spille inn til sine ledere, sine tillitsvalgte kan ta det opp, for dette her er kjempeviktig. Det at du får en trygg ballast med deg når du er nyutdannet, har alt å si på om du fortsette i yrket ditt. Så må vi få robuste kompetansemiljø. Vi må ha en bedre lønn selvfølgelig. Og så må vi tilpasse turnus i forhold til livsløpet der man er. Det tror jeg er gull verdt. Takk. Ja, dere. Da har vi egentlig brukt opp tiden vår. Klokken 8:10. Vi har fått nesten utnevnt en ny helseminister i løpet av kvelden. Vi får se hvordan det går. Mye kan skje. Takke alle sammen for deltakelsen. Takke publikum. Godt valg alle sammen. Tusen takk.